Vi skal tilbake til forrige århundre, forrige årtusen, nemlig til 1968, der det første opptaket med meg ble funnet i NRK, det eldste til nå. Og det var et tilfeldig opptak jeg plutselig fikk beskjed om å måtte være med på, for jeg var egentlig en assistent for assistenten, som kokte kaffe og hentet plakater, og gikk i pen jakke og så videre, og var veldig ydmyk. Og så plutselig så sa regissøren til meg, Trond, du må gjøre et opptak nå, i det hele tatt, for at vi skal få denne sketsjen på lufta. Jeg fikk altså helt, jeg stivnet fullstendig der jeg stod likeblek. Trond, gjør hva du har fått beskjed om, ta på deg kostyme, gå bort og gjør jobben. Og da var det snakk om å bare gå som et spett i passgang. Skal jeg... Ja, du skal gjøre det, Trond. Ja, vel. Så jeg tuslet bort her, som dere ser, til Bislett stadion, hvor jeg tok meg kostyme. Det jeg skulle gjøre, det var å finne forskjellige måter å snike inn på skøyteløp på, uten å måtte betale det hele tatt. Det var min første jobb, og jeg gjorde hva jeg kunne for å gjøre en bra jobb. Og det ble som det ble, det gikk veldig bra. Men vi skal tilbake til 68 og det første opptaket. Varme pølser i. Det varme pølser her, ja. Varme pølser. Det varme pølser her, ja. Varme pølser. Han bak betaler. Ja. Han bak. Ja. Han bak som er penga. Å, penga han bak. Vi vil gjerne gjøre en liten nyvri på flisen. Vi har fremstilt noen legitimasjonskort som med vilje har gjort nok så primitive og lett å gjennomskue. På disse kortene står det «Kjøttverne, vær våken 1970». Og med slike kort skal da våre folk gå rundt og se hva de kan oppnå. God dag. Det fra statens kjøttvernkontroll her. Ja. Men kan de se farven her, skal vi se. Kom, len dem ut i lyset her litt, skal vi se. Kan de se farven når jeg snur den, at det blir forskjell på innmat? Ser du at du tyter ut på siden her nå? Kan de se det? Skal vi se. Nå skal jeg klemme. Og så ser de at det tyter på sidene, ser ja, de det? Ja. Det tyder på at det er en svakhet i pølseskinnets langside, som vi sier. Ja. Det gjør at strupninene kommer inn fra siden i skinnet, og kan faktisk gjøre at sånn blir det. Men ellers så synes jeg smaken var relativt brukbar, altså. Skal vi se. Jeg kan bare få en halv en til og prøve å legge på litt grann sennep bare. Ja. Den er grei. Takk skal de ha. Takk. Takk, skal vi se på den. Kan de bøye dem ut og se litt på farven her? Ser de at den er... Skal vi se om den er... Den er greien. Takk. Sitt ned, mine herrer. Sitt ned. Bare rolig nå. Det aftenens tema dreier seg om er kort og godt høflighet og dannelse i Norge i dag. Og for å få diskutert dette har vi samlet en rekke taleføre personer her i studio i kveld. Det er til min høyre side, presidenten i Norges Steppdansunion, Jean-René Olsen. Olsen. Og ved siden av Olsen har informasjonssjef Smør. Jeg håper at adjutanten her har håndkle klart, så ikke Smør renner bort for oss under debattens hete. Men over til alvoret. Motparten består av de to aldrende herrer, departementsråd Gokstad og disponent Oseberg, som vi har gravet frem for anledningen. Ja, jeg... Et øyeblikk. Før vi setter i gang, så har min adjutant her med en gave utlånt fra Etnografisk museum. Det er noen beroligelsesegg, utlånt fra en gammel kultur, Inka-kulturen, en hilsen derifra. Det er ett egg for hver deltaker, så nå kan dere bare ta ett i hånden og slappe av. Og jeg fyrer løs.
er vi nordmenn, noen pøbler. Ja, altså, jeg for min smør, vil jo... Smør, smøre seg med tålmodighet nå. De må også la deres motstander slippe til. Vi retter derfor spørsmålet til offentligheten. Gokstad, de har jo gjentagende ganger hevdet, både offentlig og privat, at nordmenn er uhøflige. Vel, ja, så... Ja, da forstår vi det faktisk slik at de påstår at samtlige nordmenn er noen rabiate pøbler. Jeg vil ikke akkurat... Vel, et øyeblikk. Vi skal ingenlunde slippe den interessante tråden, men først vil jeg få lov til å presentere aftenens musikalske gjest. En spillemann som har følt disse problemene på kroppen. Jeg er Mr. Fort Knox, gullgutten himself, from the United States. Vær så god. I've got a tiger by the tail, explained the scene. Et øyeblikk. Hallo? Ja, jeg ba meg for statsministerens kontor. Hei, Per, er det deg, du? Du sitter vel naglet foran TV-apparatet? Du vet hele Norge venter på deg, supermenneske. Ja, du vet det er alle disse knehønene som ikke har annet å gjøre enn å sitte og stirre på... Nå, ja. Ja... Ja, du skjønner, forholdet er ikke avbryt, er du snill. Vel, du får gå på dette statsrådsmøtet da. Men kom ikke og si at du ikke fikk sjansen. Ok, hei du. Det var statsministeren. Vel, hvor var Fort Knox, ja. Da retter vi spørsmålet til informasjonssjef Smør. Og spør rett ut. Nå, Smør, dette var vel midt i smørøyet for dem. Vel, altså, jeg var på restaurant nå fredag aften, og da... Holder du på med eget ditt nå? Ja, ikke la min adjutant her avbryte dem, Smør. Ja, jeg var... Altså, for øvrig så gjelder det at alle deltakerne fatter seg i korthet, altså slik at innleggene blir så korte som mulig. Jeg har fått et brev her som jeg synes at jeg bør ta med. Det er fra syklubben Fiolinen, som skriver at de er glad for at det enda finnes intelligens i dette landet. Vel talt, og takk for det. Ja, vær så god. Fortsett, Mr. Knox. I'm God. Et øyeblikk, hallo, et øyeblikk. One moment. Er de kommet på bedre tanker nå, Smør? De virket så, skal vi si, utflytende sist. Nå får det være nok. Altså, jeg finner meg ikke i ja, denne formen. Ja, det syns sannelig vi også at det kan være. Det kan være nok nå. De har kanskje, skal vi si, smurt dem bort, Smør. Vi har en anonym gjest her i studio i kveld. Det her er X. Han har fått lov til å møte med papirpose over hodet. Ja, det var en ufravigelig betingelse på at jeg skulle være med i det her programmet. Herrex, de har i en årrekke vært parlamentarisk fører for et parti på venstrefløyen. Vi skal ikke røpe hvilket. Nei, det må jeg ikke gjøre. Jeg må ikke gjøre det. Nei, la oss da spørre rett ut. Hvorfor kommer de hit i kveld iført en papirpose? Ja, men forutsetningen var jo at jeg lover meg at de skulle være bla, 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 bla. Vær så god, herr Olsen. Herrex, er de en mann? Ja, det vil si nei. Jeg kan ikke si at det er hele poenget. Herrex, har de deres arbeid innenfor eller utenfor Stortinget? Nei, men hør nå her, det lover meg her i fjernsynet at de skulle være anonym. Det er en ufravikelig betingelse på at jeg skulle være med i det her programmet. Det herr Olsen virkelig mener det her. Nei, jeg vil ikke finne meg i det her. Jeg kan ikke puste, jeg kan ikke se, jeg er rene mumitroll. Jeg kan ikke sitte her som en mumitroll. Få av han posen så gjerne får et glimt av mannen. Stopp ham før han unnslipper. Stopp ham. Og mens herr Rex forsvinner nedover Akersgaten, retning Stortinget iført sin papirpose, Larry Fort Knox overta. Sing out! Hallo, er det deg, Hans Jakob? Ja, du sitter vel som naglet foran apparatet. Du, kan vi gå litt over tiden, eller må vi trekke oss ned etter hersens kvelds... eller hva det nå heter? Ja, forresten, du, vi tar en pause herfra. Vi kommer tilbake. Åpen ost kommer sterkt tilbake. Foreningen til skigledens fremme. Ski, og ski, og ski, kom til vintereventyret. Kom til vintereventyret rundt i alle bakker kryr. Øynene skinner av gleden du finner på ski. På ski, på ski, på ski. Kom, kom fra stua til naturen ta. Humøret med på turen, som en trompetfanfare klinget i glasvare. Her kommer vi på ski. Her er din promotor, mannen som baner veien for din karriere, for din fremtid. Mannen som satser på deg.
Dette er din massør. Du kan alltid stole på ham. Dette er mannen som behandler din kropp som om det skulle være hans egen. Og her er mannen som vokter din fysikk. Dette er din personlige lege. Du er i trygge hender hos din lege. Her er de. Hele dette teamet står til din rådighet, natt og dag. Alt vil de gjøre for deg. Disse menneskene tilbyr deg en fremtid i kameratslig og hyggelig miljø, der arbeid og glede går hånd i hanske. Din trivsel er deres glede. De arbeider for deg. Sammen med dem føres du inn i en spennende og utfordrende fremtid på livets solside. Dine medhjelper er dine kamerater er dine venner. Ditt team er alltid rundt deg og gir deg råd i vanskelige situasjoner. Baksnøres forening arrangerer også hyggekvelder, der du uforpliktende kan bli kjent med mange av dine arbeidskamerater. Boks, du også da vel? Hva sa du? Ja vel, ja. Vi har fått en liten interferens. Kan vi bare, tror vi kan bare sette den på huket litt øyeblikk? Vi har fått et magnetisk felt her som vi ikke må. Ja. Hva kan gjøres for å få det bedre? Tja. Jeg synes det er mange fine programmer med Harald Herre Sten og Vesenlund som kan sendes om igjen. Akkurat. Ja. Vi ser vi har litt mer interferens. Klarer du å få bare strukket ut det benet? For vi må ha et magnetisk felt som er riktig. Kan du bare gjøre sånn, tror du, et lite øyeblikk? Kan bare sette den ned? Bare, så strekker du ut det benet. For vi har fått... Det benet der? Så det benet der har gått ut sånn, ja. Mener du at nordmannen, eller mannen i gata, er for lite engasjert i moro? Det synes jeg. Mm. Er det lett å lure folk med på moro når de først er ute? Nei, de er veldig stive. Det er veldig vanskelig å få dem med på moro, altså. Ja. Underholdningen i TV, jeg tror den er... For? Nei, jeg tror... Jeg synes ikke den... Er det lett å få med nordmenn på moro? Nei, det tror jeg ikke. Du må håpe mer for den går litt sakte her nå. Nei, jeg synes det er for lite variert program. Er det også deres litt, mening? Ja, absolutt. Husk at vi må bare hoppe litt hver gang vi svarer, eller så stopper båndetagen. Er vi ikke ferdig snart da? Men hva kan gjøres for å få det bedre? Ja, så det, ja. Det er ikke sikkert at direksjonen... Det er ikke sikkert at direksjonen hører på oss, nemlig. Nei, vel. Mener du at mannen i gata er villig til å være med på moro?
Ja, det burde i alle fall være. Ja, men kan de løfte benet litt høyere, for ellers kan vi få strøm her. Kan de prøve å rette det ut? Ja, det kan vi. Sånn, ja. Mener du at folk er villige til å være med på saker og ting hvis de blir spurt på gaten? Ja, så absolutt. Jeg ville gjerne vært med hvis det kunne vært noe. Hva mener du for eksempel om utviklingen av mikrofonen? Menneskene er for skrudde. Menneskene er for skrudde? Ja. Mener du at teknikken er kommet for langt? Nei, jeg synes ikke det. Bare snakke litt høyere. Nei, jeg synes ikke det. For langt? Ja. Nei, det synes jeg absolutt ikke. At teknikken ikke har kommet for langt? Nei. Kan de bare snakke litt høyere, Lisning? Nei, det synes jeg ikke at den er kommet for langt. Velkommen til Mat for alle. I dag skal vi ta for oss noe som svært mange liker, og som er meget lett å kleise sammen. Eggedeig. Det har vi ikke bruk for i dag, nei. Så da setter vi alt dette bort, og vi tar en ny bolle. Denne bollen skal vi da begynne med. Vi skal nemlig ta hovedingrediensen, og det er mjølk, ren skjær mjølk. Det heller vi opp i bollen her. Sånn, ja. Og så tilsetter vi litt av det vi kaller for løpeenzymer. Enzymer som vi bare heller oppi som dette. Og disse enzymene de setter vi til for å få mjølken til å løpe sammen. Så skal vi da ta etterpå en stor skje med koksalt, som vi tar her. Og heller denne koksalten oppi. Det vi skal huske på i forbindelse med denne blandingen, det er kveitemjølet. Det skal vi nemlig ikke bruke i det hele, for da blir hun alt for tjukk. Så tar vi denne blandingen og setter bort til lagring. Og hun skal lagres i cirka 3 uker med høy fuktighet for at hun skal bli moden. Men siden dette er fjærsjå, eller fjernsyn som vi sier, så tar vi blandingen opp igjen. Vi jukser litt, og her er blandingen tilbake. Jaså, du kommer tilbake igjen, du, Sørensen. Det er vel kne igjen nå, da. Mm? Vi tar bare en sånn reflektprøve på det, så skal vi se. Da har vi tatt turen til Gufsefjord, langt opp i Lofotveggen, som sikkert mange av dere kjenner igjen, bare nevner navnet. Og det var her oppe vi gjorde noen av våre mest sagnomsuste opptak, som vi senere skal se. Gufsefjorden ligger rett utenfor Svolvær, mellom Svolvær og Stamsund, og dere går ikke på den. Gufsefjorden er jo bare tull. Vi befinner oss rett og slett på Malmøya, rett utenfor Oslo. Her har vi selve naustet vårt, der vi hadde garn, tønner og rigget helt i stand til en så proft fiskemiljø som bare er vrøvl, selvfølgelig. Vi hadde fått en kasse med ganske halvrotten torsk fra en fiskehandler i Oslo, som ikke orket å se synene som vi skulle bruke i regien om koreografien. Jeg husker aldri hvordan vi holdt på med torskene. Den var altså rotten før vi fikk den. Så gjorde vi et opptak hvor det stank over hele brygget her. Så måtte vi bryte det opptaket og fortsette et par dager senere. Da ble den der esken med rotten fisk liggende inn på kontoret til rekvisitøren, så de satt jo helt sånn. Bare håp, faskan, ikke de gutta kan komme i gang. Ut igjen,
Og så begynte vi å slenge fisken. Den hadde gått opp i liminga, så det haglet med rotten lever og rotten torsken, og regissøren var oppi der. Men opptaket ble gjort, og det som kom, det kom. Sett torsken, en feit og fin av norsken, en norsken. Torsken kommer nå, uten den kan verden ei bestå. Det finnes ei en eneste fisk, som er bedre enn torsken faktisk. Det da sant og visst. Torsken fosser inn. Så blank og feit og fin. På bankene legger vi bi, så kaster vi garnene i, og etterpå fester vi. Og torsken, må være en ekte norsken. Ei torsken med norsken, og får du inn på kroken, så må du holde koken, ja koken. Torsken er vår venn, rører hjertet seg hos sterke menn. Vi håver den inn uten stopp, så spretter vi bukene opp. Alt er på topp, hopp, hopp. Ja, heisan og hopp, hopp. Torsken, ligner ei på frosken. Rosken, torsken kommer ifra havet. Havler i din mave, mave. Nei, det er grusomt, gutta! Kutt, gutta! Hallo. Nei, nå må du holde opp! Hva som skjedde nå? Det var ikke meg denne gangen. Det er et kjent faktum at det for tiden utdannes alt for mange akademikere i dette landet. Dette går tydelig frem av en melding som Nynytt nettopp har fått inn, og som forteller at det blant annet er alt for mange leger. Omtrent slik var temperaturen klokka 16 i ettermiddag. Og så været for i morgen. Over Nord-Norge vil vi få tiltagende skyet virksomhet, med også en del regn og kuling. Troms og Finnmark og Trøndelag vil få innsig av dis og tåke ut på ettermiddagen. Så har vi Vestlandet fra Stad og østover. Det vil få en del pent vær, men også en del skyer etter hvert som lavtrykket fra Atlanterhavet kommer inn og går ut igjen. Videre vil vi få på Sørlandet en del pent vær, men også fare for pent vær og varmere, dessuten en del regn utover dagen. Det er omtrent slik været vil komme til å bli i morgendagen og for tiden i går. God aften. I disse dager er en rekrutteringskampanje i gang, og vi har fått utlånt informasjonsfilmen Vår ære og vår vannmakt fra Sjøforsvarets overkommando. Vår ære og vår vannmakt. En informasjonsfilm fra Sjøforsvarets overkommando. Sjøforsvarets mange nye oppgaver gjør at nye elitegrupper stadig må utdannes. Vi skal i denne filmen vise noen av disse elitegruppene under utdannelse og på oppdrag. Her ser vi kystberedskapsgruppen, som på kort varsel kan rykke ut for å forsvare våre mange fjorder og skjær mot fienden.
Og rinjegene er den av elitegruppen som kanskje har den mest krevende utdannelsen. Her har alarmen gått, og vi ser dem rykke ut for å finne og tilintetgjøre en fiende som har skjult seg i havet. På overflaten ser kanskje alt rolig og fredelig ut, men mange vet ikke at nede i dypet kjemper tusenvis av menn hver eneste dag fra 9 til 4. En helt annen oppgave har marinens froskemenn. Deres spesialoppgave er først og fremst patruljetjeneste i forbindelse med våre strategisk viktige oljeforekomster i Nordsjøen. Teknikk og presisjon er et stikkord i den ytterst krevende utdannelsen. I våre mange, lange og dype fjorder er det rike muligheter for fienden til å trenge seg ubemerket inn, om ikke det hadde vært for sjøforsvarets alltid vaktsomme ubåter. Denne typen er enmannsbetjent og har inngang foran. En effektiv farkost i våre trange, norske fjorder. RTB-tjenesten er populær. I disse små, effektive fartøyene har mange norsk ungdom satt sjøbein for første gang. Rotorpedobåten er spesialkonstruert for søking og tilintetgjørelse av fientlige ubåter. Og i en slik situasjon kan det ikke være greit å være russ eller være fiende. Den satt, tenker jeg. Men ikke bare opererer RTB-tjenesten med komplisert visuelt peileapparatur, men også ytterst avansert lytterutstyr er nødvendig. Tampen brenner. Der, ja. Akkurat. Ikke der, nei. Heller litt fortover her. Slik, ja. Som vi ser, er fartøyet meget lett manøvrerbart. Der har vi en. Der. Nei, ikke helt nøyaktig denne gang heller. Og der har vi en, ja. Og nå slipper han ikke unna. Men denne gang, som sagt, må du tyngre skyts til. Der, tenker jeg den satt jeg. Dristighet og utholdenhet er daglig kost for sjøforsvarets elitegrupper som ofte får oppdrag som kan føre til at de får tjenestegjøre i farlige farvann. Og ofte alene. Oppfinnsomhet er heller ikke noe man forakter i sjøforsvaret, noe denne soldatens kamuflasje er et bra eksempel på. Om ikke alle oppgaver i sjøforsvaret er like spennende, er de alle like viktige. Ikke minst gjelder dette kystvakten. Her er han. Her slår bølgene mot stranden i en av våre kjente og kjære vestlandsfjorder. Men hvem vet hvor denne fjorden vil befinne seg i morgen? Det vet bare sjøforsvarets overkommando. Fjordflytting er nemlig en av de mest interessante nye oppgaver i sjøforsvaret. Ved flytting vil hele landskapet endre utseende og skape forvirring og panikk hos fiendtlige spionfly. Her ser vi en topptrent eliteavdeling i ferd med å sakte men sikkert å flytte en fjord fra et sted til et annet. Hvor er selvfølgelig topp sikkerhet? Det er ingen hemmelighet at disse karene kan sin jobb og kjenner sin plikt. Men så endelig er det permisjon. Landlov. Og soldatene kan hvile ut etter ukes strabasiøse øvelser i den trygge forvissning at de har gjort sin plikt mot konge, folk og fedreland, slik at vår frihet og uavhengighet fortsatt kan bestå slik de har gjort sin Eidsvoll 1814. Og så slutt på vår ære og vår vannmakt i en informasjonsfilm fra Sjøforsvarets overkommando. Den glade vann kalles jeg, for sorgløs går jeg på den endeløse landevei, der liker jeg å gå. Balleri, ballera, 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 balleri, ballera, der liker jeg å gå. En norsk regissør av første rang har fått en enestående sjanse ved det verdensberømte dukketeatret Zjigulij i Moskva. Nynytt skal forsøke å få et par ord med ham før avreisen fra Fornebu. Ja, vi sitter her i et rom på Fornebu og venter på den norske regissøren Thor Divel junior, som nå skal reise til Moskva. Her kommer han. Ja, takk skal de ha, Divel, for at de hadde tid til å snakke med oss et par øyeblikk. Vær så god, bare sitte. Takk. Det må jo være litt av en utfordring for en norsk teatermann dette, å få komme til kanskje verdens mest kjente og populære dukketeater i Moskva. Ja, jeg må si det er ganske fenomenalt. Det har vært en drøm i mange år dette her, og nå ser det da ut til at det skal gå den riktige veien. Hva er grunnen til at nettopp vi fikk denne fantastiske oppgaven, Divel? Vel, årsaken er vel først og fremst den at jeg er den som kanskje har lengst erfaring når det gjelder dukketeater her i Norge. Dessuten var jeg da borte i Moskva for noen år siden, og der knyttet jeg de rette kontakter, for å si det sånn, og dermed var det gjort. Så jeg ser veldig frem til dette her, det må jeg si. De er ikke redd for at det kan bli språkproblemer da, på den nye arbeidsplassen?
Språkproblemer er jeg i grunn ikke så veldig redd for, fordi at man kan si at dukketeater har sitt eget språk. Det er internasjonalt, akkurat som teater, kan man si. Eller musikk. Det er jo i høyeste grad internasjonalt, og jeg venter også det samme med dukketeater. Akkurat. Hvilke stykker er det de i første omgang kommer til å sette opp? Det i første omgang kommer til å sette opp er tre stykker. Det er da først og fremst parkettsliperen fra Vladivostok. Dernest kommer vi til å sette opp en tragedie. Det er med hoppstokk gjennom Asia. Og til slutt da den kjente og kjære klassiske komedien Fem år uten mat. De tror ikke det kan bli noen problemer med deres kunstneriske frihet i Moskva. Jeg tenker da politisk at det kan bli vanskeligheter. Det er forutsetningen for at jeg skulle ta denne jobben. Det er at jeg overhovedet ikke vil finne meg i noen som helst slags form for dirigering ovenifra. Livel? Livel? Over til studio. På en prestekonferanse arrangert av menighetsfakultetet i går kom det frem at det på tross av iherdige forsøk fremdeles er uhyre vanskelig å få prester til Oslo. Ja, det var dem som skulle søke hyre på båt. Hva var det de hadde tenkt å søke hyre sånn, da? Jeg kunne tenke meg å bli messegutt. Har de noen erfaring tidligere? Jeg har vært kellner, altså. Men de har ikke vært på sjøen før, altså. Nei, aldri vært på sjøen før. Da blir vi da nødt til å sette dem på en liten prøve. Det dreier seg om er om de er i stand til å flytte tallerkenene i dette skapet her over rommet og plassere dem i dette skapet her. Ja, vel, altså de tallerkenene som står der skal jeg ta over der? Over dit, ja. Ja, det er greit. Et litt øyeblikk. Vent til jeg sier fra. Er du klar? Ja. Vær så god. Andersen, kan ni komme inn og gjøre stand til neste han kommer om 10 minutter? Vi befinner oss i øyeblikket nede på bryggene på Hankø, like i nærheten av det stedet der Hans Majestet Kong Olav har sin båt Bingo liggende når den er i havn.
Det er den ikke i dag, men vi skal i stedet ta en prat med en av de som har båtplassen rett ved siden av, eller tvers overfor Hans Majestet, nemlig Herbert Fugt Hansen junior. Som, ja, Fugt Hansen, i hvor lang tid har de hatt denne båtplassen like i nærheten av Hans Majestet? Jeg har vel hatt båtplass her nede nå i 7-8 år. Akkurat, og hvordan er Hans Majestet her nede i det maritime miljøet? Hvordan opplever dere å ha ham som kollega nærmest her nede? Han er fremragende. Jeg må si for det første vet vi jo at Hans Majestet er en profesjonell seiler, det er ikke tvil om. Han glir rett inn i miljøet her. For å si det veldig kort, han er en ordentlig kamerat. Akkurat. Det vi er litt interessert i å få høre er om de har noen personlige historier de kan fortelle. Noe artig de har husker som de har opplevd her nede sammen med Hans Majestet. Har de noe sånt? Ja, altså vi har jo mange, mange historier. Jeg har jo vært sammen med Hans Majestet flere ganger, må jeg si. Sist jeg var sammen med han, så var det var i Kollen i mars. Akkurat. De var invitert opp på kongetribunen da, forstår jeg. Det må jo ha vært veldig artig. Ja, så sto han på kongetribunen, og jeg sto mer ned på kjernen da. Men det var altså samme dag og samme sted da, ja, for å si det sånn, ja. Nei, det jeg tenker litt mer på er jo da om de har noen personlige erfaringer her nede i det maritime miljøet, noe som de har opplevd med i forbindelse med Hans Majestet her nede da. Ja, tenk på litt fin historie, seilshistorie. Ja. Ja, vi har jo mange, vi har mange historier. Ja, hvilken skal vi ta da? Vi har jo så veldig mange morsomme historier, veldig mange fine historier som illustrerer hvor fint menneske Hans Majestet er. Jeg husker spesielt da, det var vi hadde NM her i 5,5 meter. Jeg tror vi gjemte opp i en 10 sekundmeter en dag da, fint vær. Vi var ute og hadde krysset oppover. Herlig driv vi hadde, og så skulle vi til å runde sløringsmerket og sløre nedover. Ja, det var fantastisk å sette spydakkeren. Ja, det var enormt, det var fryktelig moro, det må jeg si. Og vi halte og dro, og den spydakkeren kom opp som ballong. Men i det den nesten var kommet opp, så kom det skikkelig rosse. Og dro hele spydakkeren ned mot salingshornet. Og spjæret hele spydakkeren. Så den datt ned som en ballong over alle oss som satt på dekket. Det var jo forferdelig morsomt for Hans Majestet. Ja. Han var ledd godt da. Ikke for Hans Majestet, men han var ikke i landet da. Nei vel. Han var i Dubai. I Dubai, ja. Det, vi... det var også gutta som var ute og seilte. Akkurat. Ja, det var fint i morgen. Men det vi hadde håpet på var en liten historie der Hans Majestet liksom var mer direkte involvert. Har de det? Ja, de tenker på sånn, ja. Ja, vi har jo så mange historier der også. Jeg kan jo for eksempel... Ja, nå har jo vi plass tvers over Hans Majestet her. Altså bryggeplass. Eva og jeg, det er kona mi. Så var det etter middag vi så Hans Majestet var på vei inn etter en frisk seilas der ute. Han skulle lande båten og inn på brygget her. Og da tenkte jeg at dette skal kona mi få se hvordan en profesjonell legger til. Her er ikke noen amatør som bare feirer inn i brygget. Her legges det riktig til. Dette skal jeg få se, tenkte jeg. Da sto jeg på dekket, holdt på å klyve bommen og herke duken og ta ned i klysset. Så tenkte jeg at dette skal jeg få se. Hun var nedunder for å gjøre seg til kaffe. Så tenkte jeg at dette her skal hun få se. Opp skal hun for å se dette her. Så jeg da bare skrittet opp ombord, ikke sant? Der vi sto, og så skulle jeg bare bøye meg ned for å få henne opp. Og akkurat det samme øyeblikk var hun på vei opp med kaken vi skulle ha til kaffen. Med det resultatet at jeg kjørte det ansiktet rett ned i kaken. Og en trelags ananaskake. Dette så Hans Majestet. Det er helt fint. Dette så Hans Majestet, altså. Ja, det må jo ha vært virkelig. Nei, han så ikke det. Vi turte ikke å vise oss for kongen sånn. Jeg måtte ned og vaske meg med en gang, så han så jo ikke det. Ja. Men Fugt Hansen, hvor godt kjenner de egentlig Hans Majestet personlig? Kjenner de han personlig? Vel, personlig og personlig, det er jo litt... Men ser de han der borte? Ja, han kjenner kongen altså. Nei, han kjenner jeg. Vi har i dag tatt turen opp til bedehuset til svovelpredikant, håndspålegger og mirakelhelbreder, pastor Tor Thorsen på Torshov. Pastor Thorsen, som er selvutnevnt pastor, har i en årrekke helbredet syke og invalide, utelukkende ved hjelp av håndspåleggelse og troskraft, her bak disse gedigende speilglassrutene oppe på Torshov. Og vi skal nå ta en tur innenfor for å se hvordan det foregår i praksis. Og at det bare er han som kan helbrede. Det er hans medisin. Det er hans medisin som skal helbrede alt. Det er bare han dere må tro på. Dere må være sterke i troen. Derfor, Sigurd, tror du på hans krefter og muligheter til å helbrede? Bare han! Ja. Sigurd, gjør du det? Ja. Høyre, han ja. Må høre deg. Han skal helbrede deg, Sigurd. Svar høyt, ja. Tror du? Ja! Enda høyre! Ja! På hans medisin! Ja! Så kast krykkene, Sigurd! Ja, ja, ja! Kast krykkene! Og så være for i morgen. En kort konkurranse. Jeg skal nå fremstille to typer, og dere skal finne ut fra hvilket program kommer de to typene. Det er lynraske skiser. Følg med. Det var den ene, og den andre er...
Ja, det var gjettet riktig. Det fra Ambassadørakademien. Tidlig 80-tall, og Ambassadørakademien blir spilt inn her. Bare 400 meter fra NRK, i denne flotte villaen på Oslos fine vestkant. Her laget vi altså da gange på rød løper, opp og ned på flytrapp, sjekking av tenner, utstyr, klær og så videre. Vi hadde det skilt der oppe, AA, som vi syntes var fryktelig morsomt, så alle skjønner hva det betyr. Men det som var ekstra morsomt, det var at Utenriksdepartementet syntes at program var så morsomt at de bestilte 90 kopier og plasserte ut i alle norske utenriksstasjoner verden over, og det er altså grunnutdannelsen for norske diplomater i dag, Ambassadørakademiet. I den reportasjen som nå følger skal vi få være med på utdannelsen av norske diplomatstudenter fra sivilist til ambassadør. Programmet har fått titlen Ambassadørakademiet. Kongeriket Norge er et lite land, men til tross for dette har vi mer enn 17 000 ambassader og konsulater spredt rundt over hele kloden i alle verdensdeler. Hver ambassade ledes av en ambassadør, hvis oppgave det er å ivareta Norges interesser på alle områder, politisk, handelsmessig, såvel som PR-messig. Det er et arbeid som krever sin mann fullt ut, nær sagt til alle døgnets tider, og i alt slags vær. Men det kanskje ikke alle vet, er at ambassadøryrket krever en lang og grundig utdannelse. Den utdannelsen får ambassadører her på Ambassadørakademiet, eller AA som det populært kalles, som ligger vakkert til i Begersvingen 16, mellom Drammen og Røyken. Elevene som plukkes ut etter landsomfattende tester, får allerede fra første dag av stifte bekjentskap med det formelle Norge. Opplæringen minner på mange måter om offisersutdannelse i det militære. Bagateller som slips, støv, skulderputer, bretter, eslører og ikke minst tannstilling blir tillagt vesentlig betydning. Flue hvit, spansk 1. Flue sort, britisk 1. Chapeau klakk, sort 1. Gamasjer prikkete 1 par. Kjole, sort 1. Hvitt 1. Skål, diplomatstudenter! Skål, Deres Excellens! Sitt ned! Olsen, kom opp hit et lite øyeblikk, er vi snill. Alexander! En del kakaolikør, en del cognac, og en del grønn curacao. Jeg hørte ikke. En del grønn curacao? Grønn curacao. Curacao er riktig, det er helt riktig. Men det er feil, det er ikke curacao. Hva er det da? Champagne, brutt. Sitt ned, Olsen, det er ikke det heller. Hvor mange ganger skal jeg si dette det her da? Det er ikke champagne eller curacao. Alexander består av følgende. En del kakaolikør. En del cognac. God del cognac. Og en del fløte. Og dette ristes godt med is. Så har jeg da rettet prøvene fra i går. Og den er jo mye rart da, det må jeg si. For eksempel Andersen, du er jo skriver mye rart. Vet du hva du har skrevet denne gang? On the rocks med is, har du skrevet. On the rocks med is. Egentlig som heter det, vet du. On the rocks er ikke noe drink. Det er det som er isen. Altså heter det whisky on the rocks. Ok? Så må du skrive penere. Så har vi Johan Sen. Du er der, Jan. Du skriver som regel bra. Du skriver knakende godt, gjør du. Men bare husk på en ting, at det ikke er gamasjeplikt i de nordiske ambassader etter klokken 17. Ok, fin. Litt større margin. Fin. Endelig er det frikvarter, der elevene kan trekke frisk luft i de vakre omgivelsene. Eller komme sammen i akademiets lunsjkantine, som kan by på et rikholdig og dutyfritt vareutvalg fra alle verdens hjørner. Her spares det ikke på noe.
Nesten. Da fikk jeg det. Det får holde på. App, app, app. Ja, sånn. Hva vil du ha for noe der? Det? Det, ja. Det er portvin. Og du har portvin i konjaklass, du da? Nei, Hvor har du lett den, da? Ikke her. Unnskyld, jeg var... Bytt. App, app, app. Ikke snik i køen heller. Kom deg bak. Begynn på nytt igjen, du. Du lærer en gang. Vi har bare vært vitne til noen få av de mange vanskelige oppgavene ambassadørkandidatene må gjennom før de kan avlegge sin eksamen. Mot slutten av det syvende året, avgangsåret, får de utlevert flosshatt, selve symbolet på ambassadørverdigheten, men bare på prøve. Nå skal det trenes i praktiske gjøremål, som for eksempel gange på rød løper. Stikkord her er balanse og konsentrasjon, der instruktøren med nøytid, nøyaktighet og tålmodighet rettleder studentene. Inn- og utstigning av biler, der stil, elegans og verdighet er selvfølgeligheter. Instruktøren er hele tiden frem på med nyttig råd og vink. Dagens teknologi knytter nasjonene stadig tettere sammen. Fly er en hyppig reisemåte, og det er derfor naturlig at diplomatstudentene lærer flytrappteknikk. Noen elever føler seg kanskje usikre til å begynne med, men instruktøren er på plass og retter feil og mangler underveis. Andre viktige fag de må gjennom er blant annet politisk balansegang med promille, golf skriftlig, de europeiske kongehus og hytter, ordner og oppførsel, promillekjøring med og uten automatgir, toalett og etikett, kursplan 1, slips og sløyfe, flerspråklig, kaviarens historie, taxfritt, teori og praksis, videregående podagra samt ettårig VIP og snipp. Men endelig vil mange si, går det mot slutten av utdannelsen. Og her gjøres det forberedelser til avskjedsballet på AA. Og så endelig er festen i gang. Det er selvsagt Grand Gala, og det diplomatiske korps spiller til dans. Elevene har sine koner å forlove det med, og feirer avslutningen av mange års intens spising, drikking og pugging. Og fra nå av må den nyuteksaminerte ambassadørkandidaten bevise både for seg selv og andre at han er i stand til å stå på egne ben. Og nå venter tjenesten i alle verdenshjørner til heder og ære for vårt demokrati og vårt fedreland. Diplomatene, som en gang var studenter, skal nå stå på barrikadene verden over for Norge. Gi meg litt linje bakover her, da! Ok, nå skal jeg ha rundt! Nei, jeg er for lang der, skjønner du. Går ikke dette her. Føre på en annen måte. Ja. You got it! Vi gjør det på vår måte, vi! Nemlig. Du dirigerer, jeg slager kolde. Ok. Du, pass på pølsa, men jeg tror du er gæren, ja. Du må ikke legge pølsa under sjøen, vel? Ok. Folk har blitt helt gærne, så du han? Ja, meg har blitt gærne. Du? Se om det er spenn inn her nå! Ja, nå
Ta da, kom hit han. Ok, rekk deg ut, så tar jeg den på min måte her. Du, redd flaska. Er du klar? Vin dette passe karaktersvaret. 1, 2, 3. Ja, var bra, Lund. Den gikk den. Da har vi den. Ok. Karl, vi skal i dag ha granatkasting, og til det så bruker vi selvfølgelig en granat. Riktig. Her har vi denne granaten. Den er livsfarlig og består av to hoveddeler, kan man si. Det er selve sprenglegemet her med de livsfarlige splintene. Og her kommer da sikringsarmen, det er denne bøylen vi ser rundt her. Og når denne bøylen er fjernet, så vil altså granaten eksplodere med en voldsom kraft. Vent. Ja, her skulle jeg egentlig ha kastet denne granaten, men... Ja, prøv igjen, la oss ikke stoppe noen små uheld. Vi har en ny granat her, og nå skal vi lære å kaste denne granaten her. Da gjør du som følger, og følg med, dette er viktig. Grip granaten med høyre hånd på denne måten, slik. Ta venstre hånd bort i sikringsplinten, og trekk ut med venstre hånd, og kast. Er det greit? Du, Pettersen, vær så. Så prøver du å kaste. Kom igjen. Greit. Trekk ut. Korrekt, og kast. Det er bare tull. Hør nå etter her, så får dette klart. Granat med høyre hånd. Splint med venstre. Så legger du deg sånn, mann, bakover. Bruker full kraft, og så sent deg! Så forsvinner granaten ut, er det klart? Du, kast. Høyre hånd. Trykk ut splinten. På den måten, ja. Og så kaster du det du kan! Du skal kaste granat, så må du gjøre skikkelig! Ta med høyre, drive splint med venstre, og så kaste granaten! Er det så vanskelig å skjønne dette da? Må jeg gjøre allting selv i leiren? Følg med, så gjør jeg det selv! Granaten med høyre, driver ut splinten, sånn! Så legger jeg meg bakover, og så hiver jeg! Så hiver jeg, ja. Thank you.
Med KNS 100-årsjubileum ble det i går holdt en enkel liten tilstelling hjemme hos fru skipsreder Tutte Lill Dill Dahl på Vettakollen. Her ankommer et kjent trekløver. Til høyre overinfarkt rederforbundet Kjølhatt Leide Rekke med sin spiselige datter Dotte i midten og eksplosjonskirurg ved Krigshospitalet i Oslo Kurt Petter Dirre i hvit jakke til venstre. Dirre venter tydeligvis på noen. Her ser vi forresten finanssykler Lorang Tempelbarde med sin nye flamme reisefutteral Katja Maran. Videre høyesterettsmelon Adrian Kjemperap med sin frue Bangkok. Og her resten av familien Dirre. Fru Nyland til høyre og datteren Tundra til venstre. Hun spekkhogger ved utedosenturet i Tromsø. Her den kjente Tussa Bertha Solskallen, eier av myrpumpen kjoleraknerier AS, sammen med det kjente akterspeilet Baltasar Dregg. Og disse fire, hotellpartør Rodney Matlack med fru Helvete og døtrene Bandulær og Sippa. Disse to er velkjente. De er drapskonsulent Primar Svettetokt med sitt nye funn, stjernemannekengen Samantha Fløtepus i salongen Rugby. Videre viseadministrerende bremsekloss Gastor Gruversakt med sin fortryllende kone, spesiale til 90 universitetet Tulla Berkestjert. Thank you.
Buljajev på Skeisebanen i Alma-Ata, før han altså da tok flyet over der tabletterne skulle vært av vorten overlevert. Ja, det skjønner vi hvem jeg snakker om, nemlig Sølve. Og det var jo altså da i slutten av 80-årene, hvor liksom parodiene begynte å komme, som det var senere de fikk sånn veldig omfang. Men altså Sølve var en av dem som ble parodiert, og han syntes for så vidt var veldig greit. De fleste syntes det var veldig hyggelig å bli parodiert. Noen sa til og med at det en ære å bli parodiert. Jeg ikke helt sikker, men dem om det. Men det var en som reagerte på vegne av Sølve, da jeg hadde laget en parodien på han i lørdagen, var det vel. Og han sto plutselig her i NRK på denne brua, og visste at jeg var på vei til messen. Da sto han bak sånn, og så han at jeg kom. Ah, Tom Kjerkvåg, nå slutter du å parodiere Sølve. Nå har han fått noe, det klart. Ja, ja, jeg skjønner. Ikke en gang mer om Sølve, det klart. Ja, jeg lover ikke. Det bra, Tom. Høks, så gikk han. Og der så han var gått, så kom jo selvfølgelig Sølve da. Vær så god. Ja, kom inn. Velkommen. Ja, det skal det ikke være, for i mitt manuskript så står det hjertelig. Velkommen til denne Sport og Dill-sendingen. En sending som skal vare utover hele kvelden, bare avbåten av de faste programma. Vi skal blant annet innom NM i markløft, E6 og golf, og ikke minst skal vi ha direkte overføring fra Europamesterskapen i Dortmund. Dortmund står det her. Men aller først, velkommen til markedsjefen i et nytt norsk utstyrsfirma, som med sine nye revolusjonerende produkt skal være med og bringe norsk idrett helt tilbake i toppen igjen. Og Splitkein Pettersen, hva slags nyheter kan vi få se her i dag? Ja, først og fremst så er det da disse nye slalomskiene som er utviklet og utprøvet av den norske alpinisten Ole Kristian Furuseth. Og med disse skiene så kommer man mye tettere inn på portene. Ja, dette ser ut til å være en fabelaktig idé. Ja. Skikkelig patent, spør du meg? Ja. Takk. Så har vi da dette ishockeymålen da, som er utviklet i forbindelse med hockey-VM på Lillehammer i slutten av mars måned. Og med dette patentet her så skal det bli temmelig vanskelig å score på det norske landslaget. Jo, men laget de byter jo side mellom de to omgangene ishockey og kvadro. Sier du det? Det har ikke Hockeyforbundet fortalt oss. Ja, det har jeg hørt, og det får jeg lite på. Ja vel. Så har vi da denne skjøta her da? Ja, her har vi denne hemmelige superskjøysa som alle har pratet så mye om, ja. Som er så hemmelig at ingen kveit kvisleisen en ser ut innvendig. Så hvis vi kunne få ta en liten titt på her nå, så skulle det være nøy. Det blir nok litt vanskelig, for dette er en patentert hemmelighet. Jo, men bare en liten... Jo, men vi har brukt millioner av kroner på det, så jeg tror vi skal holde den hemmelige... Ja, jeg tror vi skal holde... Jaha. Da er vi førevels ferdige her fra Sport og Dill Studio, og vi kommer at ende etter et program om sykdom. Kommer halv fem her da. Til bare visvass, der vi kveld skal snakke om flyskrekk. Ja, det er jo mange myter knyttet til dette begrepet, og vi skal altså forsøke å belyse noen av dem her i dag. Vær så god, Fransk. Ja, takk skal du ha, Solberg. Det var snilt av deg. Og vi kan jo si god kveld, ja, for ikke å si god aften, til dere og til publikum og alle dere hjemme. Vi har jo, og du kaller curling, du har jo skrekkfobi, hva heter skrekk, hvordan arter det seg? Altså, hvis jeg vet at jeg skal ut og fly, så er jeg ute og kjører med en gang. Jeg kan ikke engang kjøpe flybilletten min selv, ja, det må andre gjøre uten at jeg vet om det, ellers så får jeg ikke sove.
Og av og til så tilbyr kona seg å kjøre meg på jobben. Og det går for så vidt greit, da helt hun svinger av mot flyplassen. Da begynner jeg å ane uro, men så sier hun bare, ta det med ro, vi skal bare kjøpe aviser. Og det jeg dum nok til å tro på, jeg vet du, heter det bråstoppet ved flyplassen og river kofferten min ut av bagasjerommet og gir til meg og sier lykke til, kjære. Og fra da så, så går jeg helt til vi lander, så går jeg da på konjak og valium, ja, altså. Men hva Solberg, har du mistet? Ja. Og du har, hva det konkret, hvis du skulle si det? Hva som du redd for? Alt, absolutt alt. Jeg redd for at vi ikke skal lette, jeg redd for at vi ikke skal komme ned. Ja, det, tror du, det noen blant publikum som ikke har, som her nå, da, som ikke har kommet ned, det? Nei. Det var det ikke, nei, merkelig noe. Og du har, hva det mer? Helt konkret, hva de flyet, kanskje, som det der nå, som du ikke gjør? Lyder. Alle slags lyder. Jeg har ørene på stilk hele tiden. Sist jeg var ute og fløy, så hørte jeg noen merkelige lyder, og jeg grev tak i nærmeste flyvart igjen og sa, herregud, vi styrter! Slapp av, sånn, ta det med ro. Vi har ikke lettet ennå. Så skjønner du hvor vanskelig jeg har det, ikke sant? Ja, jeg skjønner. Vi vet vel kanskje så mye om flysikkerhet i dag at vi... Solberg, men vi går jo ikke over gaten. Vi jo redde for det å gå over gaten på grunn av flysikkerheten. Og Martin Dupra, du flyr jo, du jo i luft. Nå, så har du... Når, det, hva slags striper du har der? Du Fenrik, eller det, hva det du... Ja, jeg jo da kaptein, og det klart at vi også veldig opptatt av dette med flyskrekk. Jeg skjønner godt at folk redde for rare lyder de hører i flyet, for eksempel. For, men la oss for en gang skyld være helt ærlige. Det langt farligere å fly enn det folk flest tror, altså. Vi har jo for eksempel dette faktumet med disse luftlommene, så hvis flyene kommer inn i dem, så detter de tusenvis av meter rett ned i bakken noen ganger. Og vi har jo da dette med take-off og landing, som livsfarlig. Pilotene aner ikke hva de driver med akkurat da. Hvis kabintrykket for eksempel faller, så skal jo disse surstoffmaskene falle ned. Det ofte de ikke gjør det. Ofte så finnes det ikke surstoffmasker der i det hele tatt. Så har vi da problemet med all denne spriten som selges ombord i flyene, da. Det jo rene brandbomben. Og så har vi dette med alle nestenulykker, og la det være veldig klart at det langt flere nestenulykker enn avisene skriver om her hjemme. Ja, Solberg, har ja. Det da noen reaksjoner blant publikum på det vi har hørt? Ja, vær så god. Kan jeg få en spypose? Fort! Ja, Frans? Ja, Køling, hvordan reagerer du på det som som dupper av sa der i sted? Jeg føler meg veldig beroliget, ja. Grunnen til min flyskrekk har tydeligvis bare vært uvitenhet, så nå gleder jeg meg nesten til min neste flytur, ja. Da må vi si kaptein til farvel, til takk for farvel, for at du skal duppe, du skal jo på jobb, det ikke? Du skal fly jumbo, altså fly over til Los Angeles. Jo da, det stemmer det, men jeg haster ikke så mye, jeg har god tid faktisk. Men du sa at jeg skulle si fra før, like før. Ja, men det er nok av tid, så det er ikke noe problem. Det går bra. Men du har jo ikke mer enn tiden og veien hvis du skal nå fram til flyplassen. Nei da, det går bra. Det går alltid et tog. Kaptein Dupra, nå må de komme. Crewbilen venter utenfor. Det ikke sånn. Ta litt rolig, da. Det sier de hver gang. Ja, slipp meg. Kom igjen, vi må gå. Slipp meg, sier jeg. Nei, slipp meg, sier jeg. Jeg vil ikke. Ta dem sammen, Avan. Det sitter 400 passasjerer i fly og venter på dem på Gardermoen. Jeg vil ikke, sier jeg. Alle vil opp i luften. Det livsfarlig. Mamma! Ja, Solberg? Ja, da tiden vår ute, og vi tilbake neste gang, og da skal det handle om telefonskrekk. Vær så god, Fransk. Ja, da kan alle dere som interessert i å være med i det programmet, og som lider av telefonskrekk, ring inn på telefon 50 1943, var det 2, 3, noe sånt nå. Og bare, hvis det ikke noen som svarer der, så kan dere legge en beskjed på telefonsvareren. Takk for i dag. Kritikken mot serviceinnstillingen i de offentlige etater raser som aldri før. Som vist i en serie reportasjer i Dagsrevyen, det helsevesenet det har gått hardest utover. Men direktoratet har tiltakene klare.
Vi spurte helsedirektøren personlig om hva som nå skal settes i gang for å bedre servicen for de mange tusen pasientene her i landet. Altså, det er klart at innen den generelle medisin, så har helsedirektoratet gjort det klart at man fra nyttår av kommer til i sykehussammenheng og bruker mye mer anestesi, altså bedøvelse. Man får bedre forhold. Det betyr at publikum selv kan velge mye større grad mengden bedøvelse de vil ha. Tidligere så var det jo slik at man hadde, skal vi si, litt trange budsjetter, og det gjorde at man var litt snøv på bedøvelsen. Men nå er det altså de åpne kraners sykehus vi er interessert i. En annen ting som er veldig interessant fra nyttår av, det er at vi går inn for å bruke mye mer dinitrogenmonoksid. Altså, det er lystgass. Og når vi snakker om lystgass, så er det leger, altså i den generelle kirurgi, som skal bruke lystgass. Og jeg snakker om at legene selv vil inhalere før en operasjon. For eksempel en thorax-innbrudd, eller en ekstraksjon av Calvinus dupus, som er store greier. Da åpner man bare en liten dash med lystgass. Og suringen tar på seg en ganske mørk og rett inn i operasjonen. Det tror jeg publikum vil sette veldig pris på. Da får man bedre forhold i omgjørelsen. Det tror jeg. Det er fra januar, da. Jeg tror ikke jeg har mer å si, men bare greit. Har du noen fyrstyrke vi har til deg? Jeg er på vei ut i Guds frie natur, og jeg kommer ikke tilbake før til lørdag. Det var sånn. Men først bryter nyhetsavdelingen inn med de aller siste nyhetene. Det bærer mot regjeringskrise på Stortinget. Det har nettopp vært avstemning, og det viser at bare to representanter for arbeider stemmer mot, og det betyr at... Hva? Ja, men det er regjeringskrise, og regjeringen er så... Ja vel. Ja, da har jeg fått beskjed om å sette over til OL-studio. Ja, god kveld. Her fra OL-studio skal vi nå sette over til Calgary for en stutt oppsummering av de olympiske vinterleker så langt. Ja, det er vel ikke denne vegen. Vi klarer triksa oss og bilete her. Det skal vel helst være andre vegen. Ja. Det ser ikke ut til at vi får kontakt med Calgary, så der har vi nok et døme på at den finske produseren ikke helt kveilt hva han driver med på. Kveit skal det vel være. Det er en feil her. Ikke kveit, står det her, ja. Kveit helt hva han driver med på. Vel, da får vi mellombels ta noen idrettstelegram hjemmefra. Først et fotballresultat. Jerv 1919, altså uavgjort. Og slik ser da tippekupongen ut. Så skiskyting, der Arkibaldsjelver prøvde å skyte seg sjølve på liggjande, men bomma og fikk tre strafferunder. Så volleyball. Men Berg-kameratene mot Hellerasten, 3-1, og KFUM Volda mot doping. Det var da en merkelig melding, men hun står her, og da må jeg vel referere hun.
Og det har jeg gjort. Og medan vi snakker om doping, så er det helt klart at Guljajev ikke hadde vetskap om at han hadde gitt de anabole steroidene til Crosby utan at Geir Karlstad kviste hva det dreide seg om, og at Guljajev dermed ikke hadde snakket med Crosby før Crosby kom og møtte Karlstad, som ikke hadde fått de tablettene Guljajev hadde noe forstand om at han ikke hadde vete å gi til Crosby, og som gjorde sitt til at Geir Karlstad fall på 10 000 meter. I begynnelsen av aftenens lørdagssending har vi den store ære å presentere en uroppførelse av dikteren Jan Erik Vold. Kultursjefen. Kultursjefen. Sjefkulturen. Kultursjefen. Rulltuksjefen. Sjeftullkuren. Slukturjefen. Jefskurluten. Jukturslefen. Kursjeftulen. Turksjeffulen. Skjørtefkulen. Fuktursjelen. Tursjefkulen. Kultefsjuren. Skjettkullfruen. Kullsjefturen. Sjuturfelken. Jeturknulfes. Sjuturlefsen. Sjulekurften. Ulkrutfesen. Kultursjefen. Den store arbeidsledigheten var den forrige borgerlige regjerings største problem, og blir selvfølgelig Arbeiderpartiregjeringens store utfordring. Men allikevel, Arbeiderpartiet, de har en joker i ærmet. Og det er det store nye samarbeidet som er satt i gang mellom Arbeidsdirektoratet og LO, og som sannsynligvis setter stopper for arbeidsledigheten en gang for alle. Landsorganisasjonens leder Yngve Haagensen var førstemann ut. Arbeidsløshet, det er en vederstyggelighet. Enkelte sier at det å være arbeidsløs, det er det samme som å gå rundt og slenge og drive tank. Men det er ikke. Til dem vil jeg bare si at de ikke har peiling på hva som foregår i arbeidslivet. Den forrige regjeringen, den borgerlige regjeringen av Syse, hadde ikke ett eneste konkret tiltak for å redusere arbeidsløsheten. Ikke ett eneste. Det eneste Syse greide, det var å få register i Brønnøysund til å jobbe overtid, fordi det var kommet til en regnskap alt for sent. Men da skal det bli helt andre boller under den nye regjeringen, Gro Harlem Brundtland, og samarbeidet mellom fagforeningen, landsorganisasjonen og arbeidsdirektoratet skal, når dette resultatet foreligger, garantere 100% sysselsetting. Fra når vil full sysselsetting kunne garanteres? Fra og med torsdag i neste uke, cirka klokka 14:30. Arbeidsdirektør Bjartmar Gjerde, hva slags tiltak er det det er snakk om? Altså, den totale arbeidsstyrken i dette landet på 1,4 millioner mann, 1 million pluss minus, det varierer. Men som sagt, vi kan ikke henge oss opp i detaljer. Og av disse 1,4 millioner, så er det 140 000 som er ledige, altså som bare går og driver dank og har ingenting å gjøre. Og jeg så regnet ut, eller var det omvendt? Nei, det var 140 000, det stemmer. Og det er klart regnet ut at av disse 140 000 som er arbeidsledige, så utgjør dette cirka en tiddel av styrken. Og det er akkurat det som er poenget, at denne tiddelen skal altså inn igjen i arbeid. Og dessuten har direktoratet regnet ut at av de som står i arbeid, så går en tiddel av tiden med til fagforeningsarbeid. En tiddel av arbeidsstyrken er alt for mange til et så viktig arbeid. Ja, og det er akkurat det som er poenget. For så tar vi da den ene tiddelen som driver med fagforeningsarbeid, tar den ut av apparatet, setter den tiddelen som bare går og slenger og driver dank, og setter den inn i apparatet.
Da får vi altså en tidel opp mot en tidel. Det er altså to tideler, det er like, det er like null. Og da har vi altså balans i regnskap. Altså det vi kaller fullsetting. Altså oppgang av skolpensjon. Dette er et historisk gjennombrudd som aldri ville gått under regjeringen, synes jeg. Ja, men det betyr jo også 140 000 nye stillinger i løpet av noen dager. Hva kommer dette til å koste? Mellom 74. og 81. grad nord og 10. og 35. grad øst ligger den norske øygruppen Slipsbergen. I dette området driver de tre karene Helge, Hans og Sverre frakttrafikk med den gamle frakteskuta si. Gå vekk, slipp! Ah, deilig med en fridagsjakt, gutter! Gutter, hørte dere om han karen som sa til kameraten sin at har du skiftet ut vannet i akvariet til gullfiskene dine? Altså, så svarte han kameraten da. Ikke han karen, men han kameraten. Nei, fordi at fisken har ikke drukket opp det gamle vannet enda. Gutter! En kjempesau! Gosja meg! Da får vi kanskje middag i dag også da. Ja, for vi rekker jo ikke tilbake til longdrinken før i morgen, vi nå. Jeg som hadde gledet meg til en saftig barensburger med ketchup og sennep i kveld, da. Kom, så tar vi han. Sverre, Helge, hit over, fort! Kom igjen! Ja. Det er røkte kjøttpølser! Det er kilo på kilo per meter! Og dere er vel klar over kiloprisen på røkte kjøttpølser i disse tider? Mørket. Ja, her må det ha vært slukket lenge. Jøss, all verden! Hva er dette for? Herregud, et komplett pølserøkeri! Det er ikke norske. Da må de være russiske. Hva? Et russisk pølserøkeri på norsk område? Herregud, det kan da forrykke maktbalansen. Helvete, karer! Norvjeski! Norvjeski! Helikopter!
til Fillebisse! Jan Bosro hadde det lettere. Han frøs tross alt bare på tærne. Lekkerbisken. På at de var russiske? Kan du bevise det? Ja, selvfølgelig. Se her. Herregud. Du har rett. Hva gjør vi nå? Jeg vet ikke, Kjersti. Vi må bare vekk. De er etter meg. Jeg vet for mye. Så vakker du er. Hei, Helge. Du, det var ikke sånn ment, altså. Du er ikke så vakker. Hei, Helge, kom igjen av. Du er stygg. Du er hæslig. Du ser som en... Helge! Våkna! Påsken står igjen for døren, og fjellredningstjenesten er som vanlig forberedt på storinnrykk i fjellheimen. Jeg står nå på Golsfjellet sammen med sjefen for fjellredningstjenesten i Sør-Norge, Roar Syltlabseter. Og Syltlabseter, dere i redningstjenesten ble jo i fjor kritisert fordi redningsapparatet var overdimensionert. Ja, det er korrekt, så derfor har vi også redusert beredskapen nå i år. Ja, hvor mange helikopterer har dere i år? I år har vi ingen. Nei vel, dere bruker bare snøskuter i år altså? Nei, ikke snøskuter heller. Nei vel, hvor mange mann har i år, sånn cirka? I år har vi totalt cirka to mann. To? Ja, det er meg, og så er det Kjell. Kjell, jaha, hvor er han den? Nei, Kjell han har Nord-Norge, så han er der oppe, og jeg har området sør for i Nord-Trøndelag og der. Ja, så det er bare én mann i hele Sør-Norge? Nei, korrekt. Ja, vil ikke det bety at beredskapen, altså sikkerheten i fjellet, blir kraftig redusert? Ikke nødvendigvis. Det betyr bare at jeg må være enda mer effektiv. Så her får jeg en melding, unnskyld. Ja vel, jeg kommer. Takk. Over øy. Akkurat. Helt til slutt, Syklapsetter. Har ditt råd til folk som skal til fjells i påsken? Ja, til alle dere som skal til fjells i påsken, så har vi i fjellredningstjenesten et råd. Bli hjemme. Og det var det vi hadde i News denne gangen. Lars, Trond, har dere noe å tilføye? Nei vel, fint. Takk for i dag. God aften. Vi er nå kommet til perioden med parodier, og parodier ble etter hvert et slags varemerke. Som jo bare ballet på seg og ble bedre og bedre, fine masker, fine typer, og så videre og så videre. Og det var jo slik i gamle dager at vi hadde en viss form for høflighet. Det var slik at vi parodierte jo ikke hvem som helst uten å spørre, så vi pleide å ringe opp objekten og spørre om de hadde imot at vi imiterte dem. Nei da, de aller fleste syntes det var kjempemorsomt.
Og så ringte vi da hit til Meteorologisk institutt, til statsmeteorolog Vidar Theisen, og spurte om han hadde noe imot at vi inviterte han på et program som skulle gå i julaften. Ja, det kunne vært veldig morsomt, men jeg kan ikke, for jeg skal altså bort. Ja, det må ikke gjøre ved det, Theisen, men uansett, riktig god jul. Ja vel. Du kristen, her står det, visste du det, at i Australia i Alice Springs vinteren 37, så ble det under et tre i skyggen der målt 48 grader, mens det under et tre like i nærheten ble målt 46 grader. Er du sikker på at det var samme dag? Ja, nei, det står det ikke noe om, nei. Du, Vidar? Ja. Hvilke stjernetegn er du? Visste du ikke det? Nei. Jeg er vær. Oppfåsvær, da. Her kommer president Boris Jeltsin og den svarte kofferten. En skikkelig applaus. Трэш по не сфоранье чисто, товарищи, Velkommen til Norge. Spasiba. Spasitur. Jeg trodde spasiba betydde takk. Ja, akkurat. Krasvanges, prodis, vøsnesen ferien, blasmarite, sadja, odvar bra. Hva sa han? Presidenten sier at han var på ferie ved Svartehavet, da odvar bra brakk staven. Ja. Da vet vi det. Men det vi er mest interessert i dag, det er altså denne kofferten her, stemmer det? Dette er altså kofferten, mine damer og herrer, som den russiske presidenten altså alltid har ved sin side, i sin seng, under sin hodepute, på tog, båt, bil og fly, ikke sant? Ja, det stemmer. Er det noen mulighet for at presidenten kan vise oss kofferten inni? Hva er det da? Da kan vi få åpnet denne, ja. Hva er støynem? Hva sier han? Presidenten sier vi må snu oss rundt, for han vil ikke at vi skal røpe hvordan han åpner kodelåsen. Nei, akkurat. Nei, det er jo rimelig. Vær så rett, Torne. Han sier vi kan snu oss igjen nå. Akkurat, ja. Ja, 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 jeg skjønner akkurat. Ja, se her har vi verdens farligste koffert, mine damer og herrer. Sånn ser den ut. Det er altså, skal vi gi en skikkelig applaus, ja. Gammeldagskofferten. Er det mulig å be president Jeltsin om å demonstrere hvordan man starter en verdenskrig? Dersk på din, ja. Altså, ikke på ordentlig. Fake. Ja, fake, ja. Dersk på nyse demonstrasje. Korabja Stonjes, vøys telefonje, dvi staba generale. Først ringer presidenten til generalstaben, eller en eller annen. En eller annen. Brøsj må gille alarmia, armia. Alarmerer herren. Vøysi almjera flotti. Marinen. Esk brøndje svønjets aeroflot. Aeroflot. Aeroflot? Aeroflot. Vøysi spønjes kompanske sivillien. Esk brøndjets vøysjets. Ja, det må være feil, det der. Esk forna kommunikatsje. Hva gjør han nå? Akkurat. Vøysi kremlin, stjære presidenten Borisert. Vøysi bjernes akupada. Hva sier han? Han sier at det var opptatt. Ja, akkurat. Og det er jo praktisk. Men altså, selve atomknappen, det er den, er det det? Altså, hva står det under der? Trykk her for tredje verdenskrig! Hva sprenger som meg? Hva sier han? Han sier det var det han som skulle si. Ja, akkurat.
Men altså, bare for å gå tilbake til disse rutinene her. Altså, når han da har varslet herren, marinen og flyvåpnet, hva skjer da? Hva gjør man da? Han sier vi må snu oss igjen. Jaha, ja vel. Hva det da denne gangen da? Presidenten sier vi kan snu oss igjen nå. Ja, akkurat. Elektrisiteten. Så kobler han til generatoren, den elektriske. I pošala bomba atomika sis mororua krasnus rak shirak. I tjoni bombe! Det trykket han på atomknappen nå. Kaljøsje. Ja, men jeg startet han tredje verdenskrig. Det der skal du sømmelig ikke kunne snakke deg bort fra. Gospodin i statshumoria. I kradasjem. Kontakti. Ja! Hva sier han nå da? Presidenten sier han har ikke stukket i kontakten ennå. Det ennå et eksempel på vår russiske presidents overlegne humor. Så det blir ikke noe verdenskrig uten strøm, altså? Nei. Men denne knotten her, for eksempel... Vent! Nei! Den svarte kofferten har hemmelig bunn. Og i den svarte kofferten så det fullt av vodkaflaske. Hvorfor det vodka i den svarte atomkofferten? Hvor spenner man fra stående så gjør jeg prøsten det ser akkurat hekjemme? Hva sier han? Hva ville du ha gjort mens du ventet på tredje verdenskrig? Klippet hekken? Nei, du kan så si, nei. Nei, det noe i det, men jeg må jo si at når man tenker på verdensfreden, så det litt skummelt å tenke seg at 30 år gammel teknologi det vi har å stole på. Kan vi stole på dette her? 30 år gammelt? Vi spreder oss olympiade Moskvim, prostonjek, krasjonis, vøstes parketti. Den ikke 30 år gammel. Den ble pusset opp til sommerolympiaden i Moskva i 1980, og den har fått ny parkett og stigeledning og jording. Akkurat. Det var betryggende, ja. Dessuten så var denne hjernen her, den tilhørte faktisk pasienten her. Ja, akkurat. Så han hadde litt skitten fantasi faktisk, pasienten her, så vi var nødt til å sende hjernen hans hjernevask. Akkurat. Ja, jeg skjønner. Akkurat. Nå tenker jeg vi har den, tenker jeg. Jaha. Så, ja vel. Sånn. Så de ferdige, ja. Sånn, ja. Skal vi se. Opp og stå. Ja, skal vi se. Ja. Men det ikke selveste kringkastingssjef Einar Førde da? Jo, jeg må si det. Altså, jeg har vært kringkastingssjef i om dag 6 år, men aldri fått applaus. Nei, bare på dere. Hvordan føler du deg etter operasjonen, Førde? Jeg føler meg ganske bra, men jeg litt rar i hovedet. Ja, hvordan da? Det føles som jeg har pupper på hjernen. Ja, akkurat. Men ellers så føler du den bra. Ellers går det veldig bra. Takk. Det utmerket. Ja, akkurat. Førde, nå det jo mange som er helt sikre på at de har vært gjennom hjernevask for lenge siden allerede. Nei, altså dette min første gang. Aha. Men jeg vet at det mange toppleier i næringslivet og mange toppolitikere som har vært hjernevasket hver dag. Ja, akkurat. Men hva det som har gjort at du har bestemt deg til å gjennomgå hjernevask nå da? Jeg fant ut at jeg måtte bli kvitt en del gammel tankegods og gammel slag. Slik at jeg kunne begynne å tenke på nytt. Slik at NRK kunne få. Du, bare litt av persille, du smør på tappen. Slik at nyheter, sport og underholdning ikke kommer i konflikt eller undergraver. Ikke undergraver solidariteten i fagbevegelsen i hele LO-området. Slik at NRK kan holde fram med å være den eneste kanalen som tenker på Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd og deres kamp for å beholde kirken. Nei, nå må dere ikke oppholde meg mer. Jeg skal nemlig på møte i Kringkastingsrådet. Nei, det sant. Jeg jo ikke lenger medlem av Kringkastingsrådet. Men det jeg, som kringkastingssjef. Og jeg må gå på de fordømrede møtene, anten jeg vil eller ikke, så vår sak. Søren er jo nå at kona glemt å stryke Gaudausen igjen. Du kristen, vet du hvorfor et lavtrykk på 833 millibar når det møter et høytrykk på 1033 millibar
ikke genererer mer fuktighet i luften enn 46,1%. Nei, hva jeg svarer? Det bare er sånn. Kjære menighet, når jeg nå i dag er blitt ordinert til sjømannsprest i den norske kirke, så... Terror. Siden røykeloven trådte i kraft i 1989, har det vært forbudt å røyke offentlig. Våren 1993 vedtok regjeringen et totalt forbud mot røyking, også privat. Overtredelse medførte lovens strengeste straff, fengsel i 20 år, på lik linje med drap. Har de kraven på? Nei, men jeg har kraven av. En. Håndhevet av det fryktede røykepolitiet Sigarettservice, som har sitt hovedkvarter på Victoria Balkong, veranda, Victoria Terrasse. I denne forhatte bygningen blir dom avsagt uten rettegang. Fengsel, uten filter. Hør han bort. Neste! Landet var splittet. Bror sto mot bror. Familier gikk i oppløsning. Ingen kunne stole på hverandre. Prins Mill, for mindre enn 20 minutter siden. Nei, nei, nei. Hør deg bort! Nei, det kan ikke gjøre det! Det kan ikke gjøre det! Ja, det kan ikke gjøre det! I tre uker har denne mannen sittet på enecelle uten røyk. Flere ganger i døgnet blir han forhørt på det grusomste av Sigarettservice i det beryktede røykerommet i kjelleren under Victoria Balkong. Det er veranda. Det er Victoria Terrasse. For tiende gang. Hvem sitter i ledelsen til den hemmelige røykefronten? Jeg vet ikke. Du
Du lyver! Ditt nikotinrakk! Har du hørt om Longfellow og Blue Master? Nei, jeg tenkte meg det. Nei. Hvor ligger det hemmelige hovedkvarteret til Røykefronten? Hvor ligger hovedkvarteret, sier jeg? Jeg orker ikke mer. Jeg holder til en hytte i Nordmarka, 400 meter nordøst for Blankvannsbronten. Ja, litt. Og lederne? Lederne går inn i kodenavnet. Blue Master og Longfellow. Blue Master, Longfellow, Paul sprakk i natt! Paul? Paul Moll! Vi har ikke sånn som det var det trevlig skjønt, han sprakk i natt! Pokkeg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 , det er gattelig det hele begrippen. Nei, det betyr bare fremskyldet selv, sprengningen. Ja, det betyr det. Ja, det betyr ikke det bare det. Dette var røykefronten i Norge. De såkalte gutta i røyken, som organiserte den aktive motstanden mot røykeforbudet i landet. Å, faen! Slipp meg fra London! Kom igjen, Torbjørn! Hvor mange ganger har jeg sagt at du skal bruke kodenavnet Alf? Ja, men du har vel ikke kodenavnet Alf, har du det? Den fugen er ikke mulig å sette fast. Vent, gutter! Jeg kommer til en ny melding. En støtteerklæring fra Frankrike. Stå på, gutter! Røyk dem ut! Hilsen, general Charles de Gaulle Noise! Fantastisk. Kom igjen, Torbjørn. Kom igjen. Hold den ned. Kom igjen. Oi, nå skal du smake igjen. Ja, det er fint. Ja, du sa jo det. Hva i all verden er det du gjør, Alf? Hva faen er det de tenker på der borte i London? Sender oss mentolsigaretter! Dette blir begge og begge. Men til tross for at landet var stumpet under jernhelen, vokste motstanden i befolkningen. Og for å vite hvem som var venn, spilte symbolbruken en vesentlig rolle. Oppfinnsomheten i befolkningen var stor. Folk røkte det de hadde for hånd. Men det gjaldt alltid å være på vakt. Smaken kunne nok være så ymse, men følelsen var det. Noen klarte også å smugle inn illegal utenlandsk litteratur. Helt unaturlig størrelse. Å nei! Se på det filtret! Det er et utenfilter. Men likevel, man kunne aldri føle seg trygg. Når man minst ventet det, kunne sigarettservice slå til med razzia. Thank you.
noen av dem som kanskje gjorde den største innsatsen var røykelosene. Ok, nå ligger det rett bortom her. 450 meter rundt om haugen. Da får vi være forsiktig, og så får vi ha lykke til. Med fare for eget og andres liv loset de 100 000 av gode nordmenn over til vårt naboland. For hva skulle vel vi nordmenn gjort uten svenske røyken? Sykulven? Sykvargen? Sykvargen, jaha. Hvorstansen ligger den staden der? Skal ni også åka? Jeg har en... Nei, sannsyn! Oi, faen! Velkommen, alle nordmenn! Skal ni ha sykaretten? Alle tider skal det være. 50 kartonger! Rullings! Rullings, akta er det satt ned i kopien. Skal det bare 200 mer filter? Ja, det har filter! Akta er det som ikke forretter sykaretten. Og motstanden vokste. Og en av de viktigste oppgavene røykefronten hadde var sabotasjeaksjoner. Det mest kjente av disse var sprengningen av en røykvarskefabrikk på Rjukan. Og kampen fortsetter. Fra Lindesnes i nord til Berlevåg i sør reiser motstanden seg. Og hvem vet om ikke den dag snart vil komme at norske menn og kvinner rister av seg åket, slik at norsk ungdom atter en gang skal få oppleve et fritt og røykfylt fedreland. Åket inn. Dager dere, i vår nye serie Hjemme hos, avlegger vi i dag besøk hos en kar som har vært temmelig mye fremme i mediene de aller siste dagene, og som vi ellers kjenner som en tøff og rettferdig mann i fagforeningsarbeidet i Norge gjennom mange, mange år. I dag skal vi se en litt annen side ved ham, den mer private, og da kommer det kanskje ikke som en veldig stor overraskelse at vi snakker om LO-formann Yngve Haagensen, faktisk. Ja, det... Ja, vær så god. Vær så god. Ja, det var hyggelig å... Bare hyggelig å være. Da er den karen på besøk igjen. Ja, det var hyggelig. Du får sette deg i godstolen, du, og så skal jeg sette meg i vondsofaen, jeg. Ja, da er dette kanskje, hei. Bare slå deg ned. Ja, takk skal du ha. Latt som du er hjemme hos meg. Ja. Ja, så gøtt, er det den karen? Ja da, Haagensen, dette her var vel kanskje en liten overraskelse for mange. Vi er jo vant til å se deg som en tøff og fagforeningsmann. Og så ser vi deg da fra en litt annen side denne gangen. Ja, så jeg, det må være helt klart. Jeg skiller veldig mellom privatliv og jobb. Mm. Og når jeg kommer hjem fra jobb, for eksempel med tariffforhandlinger med NHO, eller jeg kommer fra et møte i sekretariatet i LO, da har jeg behov for å koble jobben helt ut. Akkurat. Hvor lenge har du vært Tarzan?
Ja, jeg har i grunn vært Tarzan så lenge jeg kan huske. Men før det så var jeg Yukon. Og for å være helt ærlig, så var jeg aller først elefantgutten Bomba. Men siden det, så har jeg vært Tarzan hele tiden. Akkurat. Bortsett fra den sommeren det var så fordømrende kaldt. Hva var jeg, fantomet? Akkurat. Hva er det ved Tarzan som fascinerer deg så veldig? Tarzan sto opp og tok ansvar der andre svikta. Han støtta de undertrykte dyra, og så var han grei mot negeren. Han var mild i form, men han var sterk i sak, akkurat som meg. Og så skal vi huske på en ting, at Tarzans beste venn, det var en ape. Og ape er i grunn min beste venn i dag, om du skjønner hva jeg mener. Akkurat, jeg skjønner. Hei, hei. Her kommer jeg med kaffe og noe å bite i. Ja, det var hyggelig. Gjester er liv i deg, ja. Ja, det var hyggelig, akkurat sånn, ja. Du er fedd opp på kaffen, skjønner du. Takk skal du ha, Visla. Ja, og dette er fruen. Vet du hvorfor jeg falt for henne? Kona mi? Vel, jeg hadde... Nei. Det kunne ikke bli noen annen, skjønner du. Nei, jeg tenkte meg det. Hun heter nemlig Jane. Akkurat, ja, det var det, Jane. Det ble kjærlighet med første blikk. Jeg skjønner. Men tilbake til dette med Tarzan. Har du på noen måte kunnet bruke liksom, Tarzan i deg, i ditt fagforeningsarbeid? Ja, som jeg sa, jeg skiller klart mellom jobben min som LO-formann og Tarzan. Mm. Men jeg skal innrømme det, at når forhandlingene går på det jævligste med NHO, og temperaturen er høy, så tar jeg med meg veska mi med Tarzan-utstyret i. Og når det koker som verst, og NHO er på det staste, da tar jeg med veska mi ut, går ut på toaletten, og sitter jeg der i 5 minutter som Tarzan. Inntil jeg får kontroll over meg selv og ro på det hele. Akkurat. Du er ikke redd for at din motpart i NHO skal på en måte finne ut din lille hemmelighet, da, og så bruke det mot deg på noen måte? Å nei, du farten Carl, gjorde han vet dette han. Å ja, og så likevel så bruker han ikke mot deg. Nei, fordi at jeg vet noe om han. Å ja, hva da? Hvis jeg bare får fullføre. Ja. Jeg vet, og Carl Glad vet, at jeg vet at han, Carl Glad, han sitter når han tiser. Jeg skjønner. Ja, nettopp. Hva slags skinn er dette her? Du, dette er ekte banka leopard. Det farger det det går om. Akkurat. Jeg skjønner. Men for de seerne som kanskje kom litt sent inn i sendingen her, kunne du ta det der tøffe Tarzan-hylet ditt en gang til? Bare så folk får hørt det. Altid, skal du ha det med tau? Nei, jeg behøver ikke det. Men det tar med tau, ja. Ja, det behøver ikke det. Men det tar med tau, for jeg trimmer opp med tau, skjønner du? Ja, det er det, ja. Ja, jeg tar det. All right, vel. Ok. Følger du med? Ja. Akkurat. Vel, vi har altså avlagt et besøk hjemme hos Yngve Haagensen. Og i neste program i denne serien så skal vi selvfølgelig være hjemme hos enda en person kjent fra offentlighetens lys. Og hvis du kjenner en som du vil at vi skal besøke i denne serien, så ring eller skriv til Forspill. Kan vi kjøre neste innslag? Ønsk varmt velkommen dere, Norges første kvinnelige biskop, Rosemarie Köhn. Velkommen hit, biskop. Det er Kjell Bekkerud. Du kan gå til å fitte her hvis du vil. God dag, god dag. Ja. Ja, det var hyggelig å ha dem her. Ja, det var fantastisk kanskje. Hyggelig at jeg fikk lov til å komme. Det synes jeg var fryktelig hyggelig. Ja, man sier, vi kan kanskje si dus. Vi kan gjøre det. Alt i orden for meg. Ja, biskop Köhn, du er altså ikke bare Norges første kvinnelige biskop, men du har også gått i bresjen for ordinering av lesbiske og homoseksuelle prester, og i det hele tatt, du er åpen for en mer liberal norsk kirke. Ja, jeg er jo ikke bare vanlig menneskers biskop. Jeg er også like mye biskop for alle dem som faller utenfor det normale mønstret. For eksempel de biseksuelle, de kriminelle, Carl I. Hagen og Per Olof Lundteigens biskop.
Jeg er også bandyspillernes biskop. Ja. Jeg er hønserøkterassistentenes biskop. Jeg er også de dummes biskop. Og de polske jordbærplukkernes biskop. Ja. I hvert fall så lenge de er i Norge. Mm. Og de mislykkete hoftetransplantertes biskop. Og jeg er også de som har mistet lommeboken på gatens biskop. Akkurat. Jeg er insektenes biskop. Og jeg er norsk kjøretøyhistorisk museums biskop. Og jeg er også biskop for de som lager de der greiene på toppen av kaviartubene. Hva heter det for en? Korkene? Skrukorkenes biskop, ja. Akkurat, ja. Og jeg er julenissens biskop. Julenissens biskop også? Ja, nå tror ikke jeg akkurat på han da. Men det kan jo hende at han tror på Gud. Akkurat. Så jeg er åpen for at kirken også må være åpen for alle. Absolutt alle. Absolutt alle, sier du. Hva med satanistene? Ja, i særlig grad satanistene. Bare man husker på å passe på at ikke ha med seg fysiker inn i kirken, så går det bra. Ja, jeg skjønner. Til slutt, biskop Køhn, hvor skal du selv holde julegudstjeneste i år? I år skal jeg ikke holde noen julegudstjeneste. Jeg skal reise bort. Ja. Hvor da? Helt siden jeg var liten prest, så har jeg hatt to mål her i livet. Det ene er å bli Norges første kvinnelige biskop. Mm-hmm. Og det andre målet, som jeg ikke har nådd, det er å bli verdens første biskop på Sydpolen. Og jeg reiser nå. Aha. Ja, min damer og herrer. Du skal altså reise til Sydpolen herfra. Blir 2000 kilometer i minus 40-50 grader. Er ikke det litt mye for en dame i deres alder? Jo, jeg har altså tatt konsekvensen av det, men jeg kommer dit på min egen måte. Jaha, på hvilken måte da? På denne måten. Jaha. Ja, mine damer og herrer, jeg tror det var det vi rakk. Ja, det var det vi rakk. Jeg tror det er den veien. Det er den veien. Er det Finnmark som vil få det verste været? Så detaljene. Etter hvert vil Holmestranden redusert til bare en liten puddingsky utenfor landet. Åh, 8 timer operasjon i en strøk. Ja, det var det deilig å bli ferdig. Ja. Ok, nå triller vi pasienten ut på postoperativet. Takk skal du ha. Og da skjønner sikkert de fleste hvem jeg tenker på. Selvfølgelig Skremmeren. Og Skremmeren oppsto i perioden der jeg samarbeidet med Otto Jespersen i Trott og Libre, som sikkert mange husker. Det vi skulle gjøre var å lage en type som ikke Norge rundt ville ha med en gang. Ikke tale om, det er alt for far out. Og det var jo meningen. Dermed kom Skremmeren på plass i noe vi kalte for Utkant Nytt. Og det som er karakteristisk ved Skremmeren, det er jo først og fremst at stemmen hans er veldig spesiell. Og det er slik at den som ikke spiser fisk mer enn en gang i året får sånne stemmer av mangel på jod. Og det var altså da... Hva skremmer ned? Vi kjører den. Jeg er noe slekt, fatta. At jeg liker å... Skrem folk! Så de
vært skremt, ja. Helt stilt. Det kommer en Josef. Nå skal de få se. Vart du skremt nå? Ja. Han vart skremt, ja. Nå skal deles. En av de første er skremt. Det var han her. Det var i april 74. Men han vart ikke noe særlig skremt, nei. Men så i påska i fjor, ser jeg her. Da skremte jeg mann. Så her, ja. Men så vart det stilt ut på sommeren. Og så vart det valg ut på høsten. Og da skulle de stemme bort på skolen her. Og da gikk de forbi her. Da skremte vattnet en 12-14 stykk. Da de gikk forbi. Så nå! Var du skremt, ja? Jo, hun var skremt. Ja, hun var skikkelig skremt, ja. Først i 1996. Det var en fin en. Da har jeg vel til sammen skremt en 15.413. Ja, det var... Har fest denne hundelappen her med en vanlig treklype. Og så har jeg fått denne lina her nå, hvis du kommer, og det skal jeg få se. Så gjengen oppe mellom denne trinsa her. Og så tek lina veien innåt i skaven her. Og så innpå her, hvis du kommer. Her ser du, lina kommer her. Nå går den her. Så spenner fast denne hagla her. Og så, den er bare siktig når den kommer. Den kommer. Ja, stilt. Ja, du tenkte at du sitter med. Men kom der, så skulle jeg høre at det var naturlig når jeg skulle være slik. Så der, du. Det hengde 100 kroner på en snor midt ute i skogen. Kan det være noen som har funnet sjøen her? Med klær og lommebok og alt. Og så har de hengt av pengene til tøk her. Med klesklippa som en sannskott har en pose på siden der. Og så fikk jeg se på klokka. Så måtte den fly. Og så glemte han at det er 100 kroner her. Om jeg tar den 100 kroner der, så vil vi ikke savne den. Men det kan jo være at han sitter nede på kroa der og drekker opp alle pengene. Og så skal han betale siste ølen, og så har han ikke mer penger. Så sier han til krovetten der at et øyeblikk, sier han. Jeg har 100 kroner hengende på en snor oppe i skauen. Skal bare hente dem. Kjemmer snart. Da kommer han vel der, kvart øyeblikk. Men det kan jo være at det er karen på gården der borte, som har hengt opp penger til kemneren. Kanskje han er bortreist. Har han hengt opp skattepengene her. Men det kan ikke være galt av meg å passe på den pengene. Så kan jeg jo sette meg borte i veggen her og vente. Så kommer det kanskje en kar. Og hvis han spør etter pengene, da er han første som kommer. Nå skal han få pengene. Men hvis ikke, så drar jeg inn til byen med dem. Men, du vet ikke det. Oi! Det er noe som prøver du med her! Han ble skremt, ja. Han ble noe skikkelig skremt. Skjer det? Oktober 76, pluss opp til det er lik 96. Skikkelig skremt!
Det var kjøpekontrakten, og det var nøklene. Så da får jeg bare gratulere deg med en ny bil. Mange takk. Det kan jeg si deg. Disse går ikke mange på veien i Norge, altså. Jeg gleder meg allerede. Ja. Skal vi rett og slett da gå gjennom det ekstra styret som følger bilen, så at du er enig om det? Ja. Det er da skinnsetter rundt baut, som du ser her. Videre så er det lavprofil dekk med aluminiumfelg. Det er jo klimaanleggen, da, selvsagt. Og så har du da RDS. Radio. Hvis vi kikker under der, så... Unnskyld meg et lite øyeblikk, bare for å prøve. Ja, spritt inn. Jeg bare lurte på det med den radioen. RDS, ja. Ja. Altså, det mulig at det litt sent å komme nå, men... Nei da, fyr løs. Ja, helt, kom igjen. Jeg forstår det jeg lurte på. Det mulig bare at dere... Bare spørre. Topp. Fyr løs. At dere plukket den radioen der... Ja, det akkurat, jo. Ja. Ja. Nei, for da lurer jeg på, det mulig å plukke den radioen? Installere den med et fullt CD-anlegg med woofer og forsterker bak 6 høytalere, og CD-skifte foran. Lar det seg gjøre. Nei, altså det går ikke. Du skjønner at de radioene der, de integrert fra fabrikken. Så hvis våre folk skal begynne å klå inn i der, og dra ut med ledninger og greier, så blir det bare tull. Det går ikke, altså dessverre. Ja, nå har jeg da kjøpt en bil i millionklassen, og om jeg da spør om å få et CD-anlegg med på kjøpet, så er vel ikke det en umulighet? Jeg mener, det jo bare smule for dere, det ikke det? Jo, men altså, vi kan ikke gjøre det, rett og slett. Vi har ikke anlegg på lager heller, altså. Dessverre. Vi må bare... Sånn er det. Hei. Ja, men jeg vil ha en CD-anlegg. Jeg vil ha det. Altså, vi kan ikke drive og dele ut gratis CD-anlegg til alle. Ja, men det ikke alle. Det bare meg som skal få det. Jeg vil ha en CD-anlegg. Hva tror du skjer hvis det kommer ut at vi driver og deler ut CD-anlegg her da? Jeg skal ikke si det til noen. Jeg skal si alle sammen hvis jeg ikke får CD-anlegg, og du må ikke tro at jeg ikke tør det. Ok. Dommen. Du, ok. Jeg skal gjøre et unntak her. Ja. Du skal få det CD-anlegget med 6 høytalere, men vær så still, ikke lag noe oppstyr her. Nei. Jeg går ned på verksted og tar ut et CD-anlegg med 6 høytalere. Ja. Greit? Ja. Og så surround. Nei, hvorfor gir jeg? Jo, surround! Ok. Ja. Og Dolby. Da stopper vi der, ikke sant? Du sa du ikke hadde CD-anlegg, du. Og så hadde du da likevel. Du ljugde, du. Han sa han ikke hadde det. Jeg skal si det til alle sammen at du hadde det. Åh.
Neste. 48. Du har satt I gang her nå, du. Jeg bare trykker på knappen. Du har ikke vært der før du, nei. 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 Trekk deg ut, da. Kom igjen, trekk deg ut, da, så jeg får komme til og reparert her. Jeg sitter fast. Svarte, kom igjen, da. Kom igjen. Det gjør vondt. Jeg sitter jo klart fast. Du sitter fast, du, Gitt. Ja. Men jeg må inn her uansett, jeg. Nei. Du har brent opp to kretser, du. Ja. Faen, altså. Du sånn som driver og roterer med hoftene, hæ? Har du rotert? Nei, jeg var stor her. Du må ikke drive og støte, vet du. Da blir det vakuum I potta, skjønner du ikke det? Du skal bare stå for noe her. Bare stå for noe. Du skal stå helt rolig. Og la moffa gjøre jobben for deg, skjønner du? Det ikke noe vanlig horehus, dette her. Skal vi se. Nei. Du har jo greid å vrenge membra nå, jo. Hva du for et monster, da? Ikke har du levert heller? Nei, men I jøsse navnet, gitt. Tror du ikke han jøda? Hæ? Du, trekk deg ut da. Trekk deg ut! Jeg sitter klin fast, jo. Ja, ja. Så det bare en ting å gjøre, da. Vi må ta deg med ned på verste, da. Har du god tid, ja? Dette kan ta noen timer. Kommer ikke inn I heisen med denne, så vi blir nødt til å ta trappa, tenker jeg. Nei, jo, nei! Så her, ja. Her det muligheter. Se nå. Skal de si når jeg kjøper den inn? Eller vodka, de sier det fisker I. Det vodka, ja. Så her, du! Det var skremt, ja! Feite fugler, ja! Det var fint og skremt. Det var litt feit. Så nå her. Han var litt skikkelig skremt, nei. Han var vettet skremt. En feit munk. Jeg får det stengt nu! Var du skremt da? Jeg får det stengt nu! Var du skremt? Jeg har noen tabletter I skapet, men det blir litt det samme det. Blir det samme, nei. Men jeg noter en løll! Jeg bare fører han opp! En fin feiting her! Slutt på det.
Vel møtt til nok en utgave av Tomgang. I kveld spør vi, den økende klasseforskjellen i ferd med å dele velstands-Norge inn i første og annenrangs mennesker? Og så til kveldens debattanter her i Tomgang. Dette Birger Hansen. Han arbeidsløs, gift, har to barn og bor i treromsleilighet i Oslo Øst. Dette Anders Kabbe Dahl. Han forretningsadvokat, gift, har tre barn og bor i enebolig i Oslo Vest. Nei, jeg synes vi greier oss ganske bra, da. Men det klart det mye man kunne ha løst på. Mm. Det skulle vært godt mor og smakt indrefilet en gang, synes jeg. Ja, ja det jeg synes det litt oppskrytt, da. Har du smakt det? Ja. Vet du, når du... Ja. Det var moro å prøve å smake en gang. Ja, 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 3-4-5 ganger hadde vært helt greit. Men det klart at når du får i deg dette her en 4-5 ganger i uka, så... Det er greit. Spiser det du så ofte? Ja, stort sett. Det har blitt veldig mer sjeldent i det siste. Da, så. Men hundene spiser mye av det. Ja. Det som hvis du spiser knekkebrød 5-6 ganger i uken, så blir du lei det til slutt. Altså. Jeg gjør ikke lei knekkebrød. Jeg. Det nemlig ikke noe man blir så forferdelig lei av som indrefilet. Det høres rart ut, men sånn det bare. Altså. Altså, vi spiser jo ikke bare knekkebrød. Da. Nei. Vi har sånne skånerokker som vi spiser mye av. Ja. På dem skånerokkene får vi biler vi kjøper sånne svære sekker. Ja. Med å ha stående bak døra, pleier å smøre på til frokost, kan du si. Ja. Det helt ordentlig, det altså. Kan være en påkjenning for tennene, ikke sant? Hvis du har dine egne tennene, for å si det, nå skal ikke jeg være impertinent, men hvis du har dine egne tennene, så tåler du en skånerokk hele tiden. Ja. Ja, sett det motsatt. Men jeg mener at jeg uansett må være glad med helsa. Ja. Har den, så har den mye, synes jeg. Ja. Har du helsa? Jeg kan si, jeg har jo vann i den, jeg fjernet den ene lunga her for 2 år siden, så har jeg fått vann i den andre. Oi. Så, vann i lunga? Men jeg er arbeidsløs, så jeg har ikke noe dårlig, jeg har ikke noe hastverk, jeg vet du. Nei, riktig. Så jeg skal ta for drenering til uka. Eller jeg står i kø for å få drenert, men problemet at det kommer så mye trafikkstøv ned i det vannet, så det blir sånn tjukk graut der. Så da kan de ikke gå ned med drensrør og pumpe opp, så de må inn underfra, og så tar de via milten og ut. Ja. Og derfor så, der tar de et avansert operasjon, så det tar litt tid å få vente på det da. Men jeg står i kø. De sier jeg rykker fremover i køen for nesten på hver dag som går. Ja, si A, for jeg bare hører. Hæ? Ja, akkurat. Ja. Nei, du hører du har en sånn veldig nasal stemme i krossen. Det vel svevestøve der nede. Du hørte dette med pigdekk. Det ble jo ikke morsomt. Ja, jeg ble forbannet. Jeg hørte det der som skulle ta bort pigdekka. Ja, riktig. Jeg tror det lurt, ja. For det er mulig jeg skal få en jobb, da. Den svogeren til tanta mi, han driver et lite bilverste. Han har kjøpt en sånn maskin som driver og skyter pigger inn i dekk. Ja, riktig. Som jeg kanskje skal få betjene den maskinen par ganger i uka, så jeg tjener litt. Ja, riktig. Men hvis jeg ser det der at... Hvis jeg tar bort pigga på dekka da, så vet jeg ikke hva jeg skal bruke den maskinen til. Nei, riktig. Har du hørt om Slemdal? Kona mi døde forrige uke. Ja. Har du hørt om Slemdal? Men hun... Der lever vi lenger. Jeg er ute på Mossveien, jeg. Ja, nei, det er ikke Mossveien, det er vest i byen. Mot Gudbrandsdalen. Ja. Holmenkollbakken, har du hørt om den? Der bor jeg, ikke sant? Har bilder av den hjemme? Ja. Jeg ser Norefjell fra toalettet mitt. Jeg har svært bilder av Holmenkollbakken hjemme. Ja. Og der har laget med fyrstykker på stålplatte. Ja, riktig. Som jeg fikk av en tante som hadde laget, for hun gikk på Pedicken på hjemmet der jeg bodde. Hun lagde gryte, sånn du setter varme gryte på, som hun lagde av klesklipper. Burde du ta deg en tur opp der i mars? Og så lagde hun en sånn svært materialbilde som jeg har på veggen over sofaen. Ja, riktig. Ser mye på det. Stikker opp en dag der i mars, du ser litt på hopperne. Hvis du starter om morgensommer sjuktiden, så er du der til annen omgang, tenker jeg. Det er veldig koselig. Veldig flott oppe på Holmenkollbakken der. Nei, bare se på håret ditt der. Jeg vet ikke. For meg virker det som det har fått det jeg kaller for saltsjokk. Du får ikke gredd det ned noen gang. Nei, bare sett dette i sammenheng med stedet du bor. Det er jo mye støy, støv og alt sånt der nede. Så jeg lurer på om ikke du... Vasker jo en gang i uka, da. En gang i uka, ja. Vasker du med... Lut eller soda eller sånt? Nei, det er en sånn svær flaske med sånn gjennomsiktig. Ja. Med sånn rød kork. Akkurat, ja. Som som en barnesykling på. Jeg liker å skrømme folk! Ja! Forrige vekk så skremte jeg 3-4 stykker. Skurtleskeren! Nå skal de få se. Nå skal de få se på en fin en. Da må de bare være med her, da. Kom nå! Bare få se. Ja, det får nå være en billett, da. Ja, hvor skal du henne?
Jeg gjør det samme, men bare hundebillett. Det blir 50 kroner, det da. 50 kroner, ja. Takk for det. Det er påstengning på venstre side. Venstre siden, ja, takk for det. Jeg går jo inn på høyre siden nede. Skal vi se? Jeg får jo bare meg inn her nå. Kjem nå. Hjelp med folk her da. De ble skremt, ja! Ja, det ble en fin en! Skal vi se her sånn? Oktober 96, ja! Fem feite fine som ble skremt på Gotabanen! Lille preste mein, kom og minnes meg hva du kan. Du var skremt nå. Og han der, det var, han var fett skremt. Vi har ikke vent med hjem for oss. Det var et stykk væskere preste der. Den var fin. Så var det henne her. Skal vi se. Den skal til Helgrim Berg bygdeskremmen. Tre 54 grøft og sånt. Ja, ja. Jeg skulle bare senke denne pakka. 50 kroner, det. 50 kroner, ja. Ja, det er det vel verdt. Det har vært en børre helt frem til døra. Ja. Det er bra, takk. Vi er her nå. Men du bare skulle legge pakka på trammen denne gangen. Nå kom jeg unna i tide. Jeg må jo ha kvittering, ja. Det må jeg nå ha. Men om jeg nå kvitter selv denne gangen, så er det ingen som merker det. Eller det. Nei, det går ikke. Om de har vært oppdaget, så mister jeg vel arbeid. Det er ikke noe lett å få arbeid her i bygda nu. Ja, de har ikke noen ledere nede på samvirkelaget der, for å betjene fristisken. Men om den jobben der er opptatt, så... Ja,
Kanskje jeg kunne få noe arbeid nede på sagbruket der med å gnage tømmer eller noe? Det kunne jo vært noe, ja. Men hvis jeg får noe arbeid der, så blir jeg vel drevet fra bygda på grunn av hesvinderen. Og jeg som har plantet potetet til flere hundre kroner som skal komme opp til våren. Det er for jævlig å reise av den potetet. Nei. Jeg har lyst til å banke på, ja. Nei, så her du. Er det pakket til meg? Ja, ja. Om du bare kunne være så snill og kvitte her nå, sa. Bare vent du, så skal jeg fære til peng. Se nå her. Hallo? Jamen, og vart av postmann? Vart den helt bort? Ja, ja. Han vart noe skremt, Lell. Han vart skikkelig, skikkelig skremt. Det vart ikke noe gjentall. Det var feiting. Heisan. Aller først vil jeg rette oppmerksomheten mot et problem som begynner å bli lidelig kjedelig. Og det gjelder alle dere som skal i høymesse i Ullern kirke først kommende søndag før dere går tur i marka. Vær så vennlig dere og ikke bind hundene deres utenfor kirken. Forrige søndag stod det over 45 settere bundet til kirkedøren, og det ble et forferdelig lurvelen, bare så det klarer å bli. Nå må vi få slutt på dette tullet her. En veldresett sette kan det være hjemme eller annet ved siden alene uten at dere skal begynne å tulle. Så, ikke noe sånt sludd neste gang, nå må vi ta det sammen her. Så til dere som planlegger å etablere gårdstun på eiendommene deres. Jeg gjentar det igjen, jeg har sagt det 100 ganger. Husk at det må være minst 3 bygninger på eiendommen for at det skal kalles gårdstun. La noe dem være klinkende klart da. Personlig har jeg snakket med en del bønder i Lam, som er mer enn villige til å selge unna en del gammel stokk og laft for en rimelig penge. Så det er bare å ta kontakt med meg hvis det er interesse for dette. Så en hyggelig nyhet fra Jaguar. Det er på tider å komme nytt fra den kanten også. Nå er altså da 97-modellen i salg. Og Jaguar har virkelig tatt seg sammen. Og denne gang bygger det et fabelaktig stort bagasjerom, som har plass til 2 komplette golfbager. Og da kan man altså kjøre av gårde uten å ha bagasjelokket åpent bak. Ja, bravo Jaguar. Jeg fortjener en skikkelig applaus for Jaguar. Så vær til slutt, dere. Skal vi se her. Lørdag så vil et lite lavtrykk bevege seg vestover fra General Krogs vei, og det ventes å komme innover nedre del av høyesterettsadvokat Johan Schwab Rankes eiendom, og ventes muligens å gi også noen nedbør. Ikke mye, kanskje bare litt rann, ikke i det hele tatt kanskje, men vær oppmerksom på det. Det var alt fra Montebello i denne omgang. Vi bare minner om nabooppgjøret i tennis førstkommende søndag mot Holmenkollen, og slå dem flate, gutter. Heisan! Denne sendingen var produsert i samarbeid med Lions. Og grottari! Jævla, jævla, jeg skal få mat! Sulten nå igjen, du spiste for øynene siden, jo! Her er min namme, vet du! Åh, så deilig! Vi ser! Vi ser! Masse vitaminer! Kjekk på her! En for bunker. En for steder.
sånn. Borte. Det var flink. Og så må vi rape. Må du rape på mor? Det var flink, ditt barn. Nå skal vi gå. Det er jo ikke til å komme fra at det har vært en del prester og kirker sånn gjennom årene, og vi må jo bare innrømme, det er jo ganske morsomt. Vi har prøvd å regne sammen, vi kom opp i en 461 sketcher, tror jeg, med prester og kirker og alt med himmel i jord. Og folk har satt pris på det, alle sammen, så hver eneste igjen, bortsett fra prestene, de har vært ganske hårsåre. Så det har vært en del reaksjoner, og da vi startet opp tidlig i 70-årene med dette her, så gikk det ganske kort tid før prestene sa, nei, slipp ikke de gærningene inn i en eneste kirke. Så vi ringte morgen, derfra kan vi få lov, nei, ikke ta noen kommer unna, folk låter å være i den kirken, ikke der eller noe som helst. Så ble det sånne ringerunder mellom prestene, hvor vi enn kom, så var det stengte dør. Altså måtte vi løse det på en eller annen måte, vi måtte lage våre egne kirker interiørt. Og vi tenkte vi skulle lage den kirken eksteriørt, men å bygge en kirke, det dyrt, så det fant vi ingen løsning på. Bortsett fra den som ligger bak her. Dette Ris trafostasjon. Ligger altså 241 meter fra NRK. Dette ble KLMs kirke gjennom 30 år. Du kan tenke deg, hvis vi bare gjør sånn og rammer inn litt der, fjerner litt av dette, så legger vi på kirkeklokken, kling-klang, kling-klang, så er det verdens flotteste kirke. Og her sto vi med prestekraver, og her sto vi og kastet kister og fløy etter prester, alt med himmelig ord. Dette Ris trafo. Kirken som vi brukte gjennom 30 år. Vi går inn. Han var jo også en gegynder, for det var han som bygget opp og det gav norsk gøgleggebedrift gjennom 50 år. Og derfor er det hyggelig at så mange av hans kolleger er til stede her i dag. For det er jo først og fremst som gøgleggeg at han vil huskes. La ham hvile i fred. Det er nå slik at jeg liker å skremme folk! Men hvor søster min er, hvor Magda, hun har vært vann med skremminga. Det er ikke lett skremt, nei. Det var faktisk ikke vært skremt siden 77. Men kom nå her, så skal de få se. Se nå her. Ta på litt i fisvarten. Forsiktig nå. Sånn. Så har jeg festet denne tråden her. Så fører jeg på her. Så bort hjemme transformatoren her. Jeg kobler han på plusspolen her, på henne av feitingen her. Jeg ser det kommer inn til minuspolen her. Vi prøver å starte den opp. Det var knoflet inn. Så må jeg gjøre det. Rette lang. Ikke lang, ah, kaffe, ja, ja, skal jeg kaffe, ja. Mye rart det. Ja, det er noe mye helt vanlig også da. Ja, men altså for før i tiden så måtte man åpne badedrakten for å se pumpen. Men nå må man altså faktisk åpne pumpen for å se badedrakten. Ja. Tuss på deg, kameran! Hvor ble det deg, ja? Hva
pappa, disse her var fine. Ja, den var stor, du. Ja, hei du, vi tenkte vi skulle kjøpe en familiepakning med fyrverkeri. Fyrverkeri, ja. Et litt fyrverkeri som sier, pang! Ja! Vi har en fine her igjen. 397 kroner. Og den sier, pang! Takk for det. Ja, den tar på nå. Så kommer det, ja. Det var feiting, ja. To voksen og en liten ung. Hei, jeg skulle gjerne hatt noe fyrverkeri. Fyrverkeri, ja? Ja. Det var en riktig jævel. Ja, noe som smedler skikkelig. Nå skal de få se. Det er en feiting. Det er en familiepakke. Den er fin. Hva koster den? Den koster 395 kroner. Her har du 400. Du ser ikke, du, gjør du det? Nei, jeg ser ikke så godt, nei. Ha det så lenge, da. Sitter fast den, da, jo. Ja, den er helt opp! Ja. Jeg har god tid, jeg, altså, så det... Jeg bare gir faen mot det. Men der er jeg inne i tvil om at arbeidet han som kjemiker innebar høy risiko. Og langvarig arbeid med tungmetaller førte altså til at Fred døde av en ganske kraftig blyforgiftning. Fred være med ham. Ja! Ja, riktig, ja da. Ja da, børsen er orientert. Riktig. Ja, men tatt i betraktning at dette firmaet er nyetablert, så må jeg jo si at 18 millioner i omsetning første år, det svarer seg, det hører seg. Ja, riktig. Riktig. Og da med en profit på 5%, så tror jeg vi kan være fornøyd. Ja, riktig. Ja, det kan vi gjøre. Hvis vi lager en joint venture, så må du jo gå inn med 50% av kapitalen. Ja, riktig. Ja, riktig. Ja. Ja, riktig. Du, jeg har fått en ny kunde her, så jeg må nesten gi meg. Ja, fint. Hils, Brita. Hei, hei, hei. Jangemann, hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg skal bare installere telefonen din, ja. Nå får du drekke, Kara. Det er godsaker. Bare koselig. Skål! Skål! Bare koselig! Hei! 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 Takk! Hei! Si den veggen! Her oppå her! Ta til spæren! Så får vi hele skitten i rapet der! Kom her! Herregud! Og det er med tungt hjerte vi tar farvel med bagasjestuer Fredrik Stue Nilsen. Direkte ydmyk i sin omgang med flybagasjen kan man ikke si han var.
men du verden så effektiv. Og det var nettopp på denne måten han selv ønsket å bli tatt farvel med av sine kolleger. Vi lyser fred over hans minne. Ja, då är jag färdig. Då är det bara att komma in. Kom på plats här nu då. Här är alltså resultatet från pröva. Johanne, Trygve Storjon och Sterke Lars, de fick meget minus i handskrift. Berthe Arn Johan och Myr Ulguten, de strök i träsgäring. Och Line Valdres Guri och Ole, de må göra ny pröve i räkning. Med Måns Plassen, Per från Bägna och Konradine Svartalsdotter fick G plus i den väsle katekismus. Jag ska häva mig så bedja. Jag häva ett bed. Och så det. Ett bed till. Jag blommar ja. Och det var blommar. Så här är blommar. En hel stig med blommar. Jag flottar bed. Och så här är bed. Och här är mer bed. Jag tar i slutet en bedan. Oj. Och det var bedan. Det är en hög med bedan. Jag är mitt uppe i en lasso som den har glömt igen i skogen. Ja, det var skickligt igen då. En bärplock. Rätt i fällan. Och så de fina bäran. Ja, det är flera kilo. Då har vi fru för den då. Det är helg. Och det är lång helg. God helg. Kör buongiorno, felkan dira finkun. Ja, älskar sånt. Ja, por son la de la love rosen curro de sala sin dar por. Caballero, censura. No, censura. Censura. Ah, dopo questo censura? No. Erotica. Pornografia. No. Liberazione. Pornografia. Sì, no, censura. No. Sì, parliamo di censura. Pornografia. No. Scultura. Pornografia. Censura. Sì. Piccolo, la varia scena. Ah, pittura. Pittura, se non... No. Sì, parte. Sì, parte. Se pornografia. No. Erotica. Sì. Erotica. È la erotica? Sì. È pornografia? No. È la cojone? Sì, con il pokémon. Sì, grazie. Bare en liten hilsen fra Montebella. Som alle vet når så lir det mot jul. Eig, mange av dere er sikkert ganske sliten i ryggen av å make sne utenfor husene. Men nå finnes det altså hjelpemiddel mot sånt nå. Jeg for eksempel, jeg har installert et varmekabelanlegg her i huset mitt på 12-15.000 watt. Og det skal være mer enn tilstrekkelig for å gjøre oppkjørselen fullstendig isfri og lun. Ja, den er faktisk så lun at hestehoven blomstrer allerede i februar. Og, nei, sånn. Har jeg pokkeren gått i fylt? Nei, jeg vil spare en pære så var godt.
Uansett, kan dere tenke dere noe mer komfortabelt enn å våkne en gresskald desembermorgen? Jeg, uten å sette føtten i hverken tøfler eller annet fortøy, går barfett ut i oppkjørselen bort til postkassen for å hente sjøfarten. Hæ? Det er dagens næringsliv, som en del sånne unge jøplinger sier. Følg meg, så skal du få se. Åh, praktfullt! Det blir meg galt, og vekk! Au! Og pokker hva som henter her, da! Jeg har vært i dag! Jeg har noe sånn her! Så jeg vattnet over hele! Det var en riktig glopp, Arte! Ja, rett på ratata! Jeg drikker, ja! Rett! Hvis jeg... Da! Jeg har to lidenskaper her i livet. Den ene er gamle hus. Og de gamle husene kan jeg ikke få gamle nok. Og den andre lidenskapen, det er kvinner, og de bør være litt yngre enn husene mine. Jeg har brukt 45% av livet mitt på å spille bøkent, og 60% av livet mitt på å samle på gamle kvinner i deres gamle hus. Og den verste jobben når det gjelder ved likehold av gamle hus, er ikke all beisingen og all kjæringen. Det er å bli kvitt alle flekkene etterpå denne jobben jeg har gjort. Men det som er aller vanskeligst, det er å tørke tømmeret etter vinteren. Men det er litt mer moro å se hvor fine disse gamle kvinner og gamle husene blir. Og bare stelle bentene. Jeg har mekket sammen en scene hjemme hos meg selv, sånn helt privat. Så hvis det er noen som kunne tenke seg å se utdrag av de største rollene mine sånn ut på natta, så skulle ikke det være... Helt umulig. Per Gynt, for eksempel. Da vil vi se her. Bokk fra luften, bokk fra grunnen. Stange disse i samme øyeblikk. Stunden skal det være. Kan det gå til? Bokk fra luften, bokk fra gutten, stangetes. Nei, fant den! Det kunne de jo. Jeg kan ta den en gang. Bokk fra luften, bokk fra bergen og fra baken. Nei, men ja, der da, jeg kunne det jo! Jeg kunne vært en stor på ramp før dere kom drassene. Med dette forferdelige kamerautstyret deres! Bokk fra luften, bokk fra bunnen, stangen disse samme stunden. Bokk fra luften, bokk fra bunnen, stangen disse samme stunden. Bokk fra luften, bokk fra bunnen. Bokk fra luften, bokk fra bunnen, stangen disse samme stunden. Nei, jeg gir fader. Bokk fra luften, bokk fra grunnen, stangen disse samme stunden. Ja, der satt den. Precis. Der satt den. Jeg er jævlig glad i naturen. Spesielt fjellklatring er utfordrende, og her får jeg brukt meg selv og tatt ut guttene i meg. Ja, jeg er ikke akkurat noen ungsev lenger, men i det fjellet jeg elsker å klatre, så har jaggen vært på de aller høyeste toppene opp til flere ganger. Det som er så jævlig, er at jeg har så mange gjestespill med Per Gynt, at jeg pokker ikke for tid til så mye klatring som jeg gjerne ville. Derfor klatrer jeg som regel i det området som ikke ligger så fordømmer av det langt fra Oslo. Ja. Er vi på? Ok. Gi meg en stjerne. Greier du det? Ja, bra. Det er grunnen til at jeg driver med sånn utstrakt pleie av meg selv. Det er jo fordi jeg er så fordømmer av det mye mer på TV. Ja, det er åpenbart at fordi jeg holder meg pokker så godt, så er det grunnen til at jeg fikk rollen som Georg i Hotel Cæsar. Men den viktigste grunnen, det var jo... Fordi jeg... Rett og slett betalte best alle sammen. Alle de jentene der nede i TV-studiet, vet du, de er verdt hver eneste krone på pakken. Det er klart det har vært slitsomt å samle alle disse husene.
For det første måtte jeg plukke fra hverandre alt sammen, stakk for stakk. Og så måtte jeg putte inn i egen bil og kjøre opp i åsen. Og så sette opp hele ruklet der på nytt igjen. Og dette har jeg gjort selv, på fritida. Tatt kvelden til hjelp, og særlig natta. Jeg synes ikke det har blitt så ille. Nå blir det bare spennende å høre hva Folkemuseet er på bygde si når de oppdager det. Det kan bli jævla knelt, selv. Den andre lidenskapen min, som sagt, det er kvinner. Og for å være litt selvironisk, så vil jeg jo si at hvis dere noen gang skulle se meg holde en bildør åpen for en kvinne, da er det en ting sikkert. Enten er kvinnen, eller så er bilen ny. Bokk fra luften, bokk fra oven, møttes opp på tunteloven. Nei, bokk fra luften, og for møtt. Fakker, jeg kunne jo før, jo! Bokk fra luften, bokk fra luften! Om Ingrid skal få svingt seg i dansen i kveld, og etterpå en tur på loven. Samme Solveig, nye klær og nye bader. De gutta fra Hakkadal. Ja. Stopp. Hei, stopp! Det er våre klær! Stopp! Det passer fint, det er med deg. Nå skal Ingrid og Solveig få seg en lapp. Og i over 30 år var han sporveiens beste bussjåfør i Oslo. Vi lyser fred over hans minne. Her er 10 kilo til, Charlotte. Dette er jammen den beste ripsøften min noensinne. Og jeg har en kjempeide. Du og jeg skal nemlig utrede et storverk. Ja, vi skal det, ja. Med denne butten så har vi 60 kilo rips til sammen. Og hvis vi tilsetter... Ja, du husker hvordan gikk forrige gang du skulle lage din egen oppskrift, ikke sant? Ja, men det var en regn feil. Ja, men det kommer... Det koster oss 400 kilo plommer. Ja, men det blir annerledes denne gangen. Jeg har allerede varslet Guinness rekordbok. Vi tar og bruker dette badekaret her. Og så heller vi... Ikke gjør det forbi! Og så tramper vi. Så tramper vi, og så siler vi av saften. Og så tilsetter vi... 10 kilo gelatin og 25 kilo sukker og lager verdens største ripsgelé som det vil gå gjetord om, som folk vil betale for å se. Den største gelatin for å se. Ja! Du kødder ikke med bæra til Charlotte. Og i over 40 år var han trikkefører på linje 4. Og i løpet av denne tiden var han ikke syk eller fraværende en eneste gang. Uansett hvor dårlig han var, så var han alltid på riktig holdeplass til riktig tid. Vi lyser fred over hans minne. Ja! Jeg fikk den i hålet! God helg, Josef!